Kjære alle sammen, hjertelig velkommen til 8. mars-senda på FAFO, og gratulerer med dagen. Da jeg ønsket dere velkommen til samme type seminar i fjor, så sa jeg at jeg skulle ønske, eller kunne kanskje ønske, at dette ikke var en tradisjon. At vi hadde kommet så langt i likestillingen at vi ikke hadde behov for 8. mars-seminar. Jeg prøvde meg til og med på en sånn aldri mer 8. mars-slogan, som slo så godt an at enkelte av mine kollegaer har spilt en loop for meg mange ganger, når jeg står og sier aldri mer 8. mars, aldri mer 8. mars. Men jeg har vel siden vi møttes her sist hatt følelsen at utviklingen kanskje heller har gått gærne enn riktig i veien. Jeg vet ikke om du hørte sangen som gikk her før, men det var Kjerringrock som sang «Å, jenter, vi må heve stemmen våre hvis vi skal høres», sang de da på 70-tallet. Og det har jenter gjort. Jenter har hevet stemmen, jenter høres. Vi har kvinnelige statsminister, vi har mange kvinnelige ministre og toppolitikere. Vi har kvinnelige ledere i LO, NHO, i Spekter og YS, i Virke og Unio. Kvinner drar fra utdanningssystemet, og kvinner er med på veldig mange av samfunnets områder. Men arbeidsmarkedet er like kjønnsdelt. Lønnsgapet er omtrent det samme. Det er fremdeles over dobbelt så mange mannlige som kvinnelige ordførere. Andelen kvinnelige ledere av aksjeselskap har blitt mindre de siste årene. Bare 1 av 5 redaktører er kvinner, og sånn kunne man fortsatt. Det er mange områder der likestillingen kan måles og telles, og vi vil se at det har ikke kommet så langt som vi skulle ønske det hadde kommet. Men det som bekymrer meg mest er ikke den manglende likestillingen på områder som vi kan måle og kan telle. For der kan vi jo faktisk måle og telle og undersøke hvordan det utvikler seg, og ha politikk på de områdene. Den manglende likestillingen som kommer til uttrykk på mer subtile måter, er mer bekymringsfullt for meg. Og det er det å heve stemmen, bli oppfattet som overfølsomt, humørløst eller gammeldags. Jeg hadde den tvilsomme gleden på mandag, var vel det, å høre på når jeg gikk på jobb på Kulturnytt. Jeg vet ikke om dere hører på det om morgenen. Dere har helt sikkert fått med dere russelåta Playboy 2017, som vel markerer et hittil lavmål i russelåtslyrikk. Og når jeg hørte den låta, så visste jeg ikke helt om jeg skulle begynne å grine eller om jeg skulle kaste opp. Jeg fikk en ganske sterk fysisk reaksjon på veien der jeg gikk når jeg hørte den låta. Nå sier nå Solguden og mannen at de angrer på låta, og at de etter at politiet hadde reagert, og etter at de følte seg selv fikk hele den norske foreldrebølgen mot seg, så endret de låta og sa i stedet for da at du var 2013 når du da skulle suge og spy og alt det som skulle skje, så skulle du være 18 når du, nei, 17 når du gjorde det. For 13 og 17 det kunne man bytte i den låta uten at det gjorde noe særlig på selve rime og rytmen. Og da hadde de endret låta, og da var, for så vidt, da var politiet av nakken deres, for da var det ikke lenger pedofili-henstillinger i låta. Og de sier også at nå vil de da gi penger til Stine Sofie-stiftelsen, som slutt har sagt at skal de ha penger for den låta der, så må de gjøre en del andre ting også. Men det som er skremmende for meg er at den type nedrige lavmålstekster i det hele tatt slår an, og at argumentasjonen som brukes mot denne type tekster, det er at det er ikke vi som skaper kvinnesynet. Det der er bare noe som er der fra før. Vi bare gjør det andre gjør. Russen skjønner humor, det gjør ikke de voksne. Og jenter synger jo med. Og da er vi tilbake til gode gamle argumenter. At jentene bare slapper litt grann, og ikke tar alt så høytidlig. Og så at de som regerer, det er vi, er litt humørløse og gammeldagse. Jeg tror ikke jeg trenger egentlig utøpe dette nærmere for dere nå i kveld, eller i dag, til og med i går når jeg tok en sånn liten runde hjemme sammen med, du trenger ikke argumentere om meg, Tone, jeg skjønner hva du mener. Så det er, man trenger liksom ikke slå inn dette døra veldig hardt her, men det er for meg et veldig godt eksempel på at denne kampen er ikke ferdig, og at den foregår på subtile arenaer der det ikke er så lett å måle. Vi kan selvfølgelig telle russelåter, men det er ikke så lett å ta den diskusjonen. Men jeg nekter altså å bli kalt både gammeldags og humørløs, selv om jeg ikke liker den type låter. Vi har også fått nye fenomener som, ja, takk for det. Vi har også fått nye fenomener, eller i hvert fall mye mer av sånn type hevnporno på nett, som jo er noe som rammer da hovedsakelig kvinner, ikke bare det, men hovedsakelig kvinner, som vi ikke visste fantes for 20 år siden. Det deles filmer der unge har sex med hverandre på fest, som rammer både gutter og jenter. Det er ikke sånn at alt for vondt og vanskelig i verden rammer bare jenter. Men det er en del ting som skjer, som
kanskje de oppvoksende generasjoner kan se på som noe som man skal akseptere, og som jeg mener viktig at vi har en diskusjon om å ikke akseptere. Og sist, men ikke minst, så har vi jo da fått Donald Trump, som har vært en inspirasjon for dette seminaret. Det jo noe fint med det også. Med sin påstand om at hvis han bare var berømt nok, så var det helt greit å grab the by the pussy. Derfor denne titlen på vårt seminar. Når vi skal planlegge et seminar om seksuell trakassering, så var det veldig fristende å gripe fattig at verdens mektigste mann, for det man jo sies å være, kan, selv om det var før han nå ble valgt, kan si sånne ting og mene sånne ting. Nå det en tradisjon for FAFO at vi markerer 8. mars på et seminar der vi samler forskere og politikere og andre til å diskutere likestilling. I år har vi ikke et helt likestilt panel, må sies. Det vel en sterk kvinnedominans, sånn tilnærmet 100% i dette panelet. Men la oss si at det en slags reparasjon for gamle synder at vi har et helt kvinnepanel i dag. Jeg fikk nemlig forrige uke et brev fra en nå svært godt voksen zoologiprofessor. Skal jeg ikke nevne han, siden hun ikke her, så tenkte jeg at jeg ikke skulle si hvem hun var, så jeg har ikke sjekket at jeg kan få referere dette brevet. Men hun hadde sendt et brev til FAFO i 1983, i forbindelse, da kan Albin tenke hvem dette være, i forbindelse at FAFO skulle ha et seminar, og inviterte da Brettelid, det hang et oppslag på blindernes seminaret, og der det var, hun sier dette veldig spennende, og dette blir sikkert interessant, kommer sikkert en bok ut dette her, men det jo bare mannlige innledere på seminaret. Det ikke likevel litt bevisstløst av dere å helt overse at et ganske stort antall kvinner også forsker på dette feltet? Kunne det være en idé å bringe dem inn i fagbevegelsetenkning også? Eller skal også FAFO bidra til den mannsdominansen som en hemsko for fagbevegelsen i dag? Problemet jeg reiser at avstanden mellom kvinner og fagbevegelsen for stor. Det burde bekymre dere, og dere burde bidra til litt identitetsskapende broer. Og så står det litt ting, men det var da dette brevet som ble sendt til FAFO i 1983. Nå var ikke jeg her da, så jeg vet ikke om det gjorde til medført noen store endringer i det seminaret. Men i hvert fall så kan vi si at i dag så har ikke FAFO seminarer hvor bare menn snakker. En sjelden gang hvor bare kvinner snakker, men vi prøver å være likestilte, og vi prøver å sette fokus mot temaer som viktige for likestilling i landet på mange områder. Og derfor håper jeg dette blir et veldig spennende og godt seminar for oss alle sammen. Jeg ønsker dere igjen hjertelig velkommen, og gir ordet til Kathleen Jennings, som skal lede oss gjennom seminaret. Tusen takk, Tone. Jeg skal bare gi noen praktiske informasjon. Først vil jeg si at det feil, det som står der. Seminaret skal kjøres uten pause, frem til 4. Men de som er igjen skal belønnes med enkeltservering og litt vin og mingling på andre etasje rett etter seminaret, frem til 6:30, og så kan alle gå sammen i tog til Youngstorget, hvis de vil. Og så skal vi begynne med presentasjon av en ny FAFO-rapport. Altså har rapportet også funnet av gode samtaler og debatt. Og så vi skal begynne med FAFO-forskere Mona Bråten og Beate Schlettbord Øystad, som skal presentere en ny FAFO-rapport som heter «Seksuell trakassering i arbeidslivet. Undersøkelse blant Fellesforbundets medlemmer i hotell og restaurant og Fagforbundets medlemmer i helse og omsorg», en liten titel. Altså den var laget på oppdrag fra LO, altså vi er så heldige å ha Peggy Hessen Fulnsvik fra LO, første sekretær fra LO, til å kommentere rapporten etter. Så vi skal begynne, jeg skal gi orden til Mona og Beate. Takk skal du ha. Nå har jo du fortalt hva rapporten vår handler om, eller hvem vi har spurt. Det var ikke noe kort titel på rapporten. Vi har gjort en undersøkelse om seksuell trakassering i arbeidslivet.
Og vi har gått bredt til verks. Vi har tatt utgangspunkt i en definisjon av seksuell trakassering som defineres som uønsket seksuell oppmerksomhet som er krenkende og plagsom. Og det er vanlig å skille mellom tre hovedformer som alle spenner over et bredt spekter. Som dere ser på denne plansjen her, så er det gitt ulike eksempler. Og de tre hovedformene, det er fysisk trakassering, verbal og ikke-verbal. Og vi har spurt om alle disse ulike formene. Hvis vi starter med det overordnede bildet først. Det er det SSB som tegner gjennom sine levekårsundersøkelser. Og tallene fra SSB, de tegner et nedslående bilde. I 2003 så var andelen som rapporterte om seksuell trakassering på jobben, det var 2,4% av alle yrkesaktive. 10 år senere, i 2013, så var andelen økt til 4,7%. Med andre ord så har det vært en dobling av andelen som sier at de har opplevd seksuell trakassering på jobben det siste 10 året. Og yngre kvinner er særlig utsatt. Tidligere i dag så ble det brukt et begrep om likestilling i revers, og dette må vel kunne sies å være et område der det har vært en likestilling i revers. Og ikke overraskende så er det hotell og restaurant og helse og omsorg som troner øverst på verstinglista til SSB. I begge disse bransjene så utføres arbeidet i direkte kontakt med kunder, pasienter eller brukere, og det kan også være kolleger eller sjefer som står for den seksuelle trakasseringen. FAFO har da i forbindelse med disse resultatene gjennomført en spørreundersøkelse blant Fellesforbundets medlemmer i hotell og restaurant og Fagforbundets medlemmer i helse og omsorg. Spørreundersøkelsen ble gjennomført som en online-undersøkelse, og den ble sendt ut til et stort antall medlemmer i begge forbundene. Vi fikk mange svar fra medlemmer i begge forbundene, men vi skulle gjerne sett at vi hadde hatt en svarprosent som ble noe høyere. Og i rapporten så har vi drodlet litt om hvorfor svarprosenten ikke er høyere enn hva den ble. Og i tillegg så har vi gjort kvalitative intervjuer med totalt 12 arbeidsgivere i de to bransjene. Hovedspørsmålene vi har stilt er hvilke erfaringer har de ansatte med seksuell trakassering i jobbsammenheng, og hvordan følges det opp av arbeidsgiverne på arbeidsplassen. I vår undersøkelse så svarer 1 av 5 at de har opplevd seksuell trakassering i forbindelse med jobben i løpet av de siste 3 årene. Og da har vi da spurt om har du opplevd seksuell trakassering, altså en av disse formene, fysisk, verbal eller ikke-verbal. Så et veldig bredt inngangsspørsmål. Av de som svarer at de har opplevd en form for seksuell trakassering, så finner vi at det er vanlig både med fysisk trakassering og verbal trakassering. Og disse tallene som vises her, det er andelen av de som har opplevd seksuell trakassering, som svarer at de da har opplevd en fysisk verbal eller ikke-verbal, eller også, her kan det også være i en kombinasjon. I begge forbundene er det mange som svarer at de har opplevd seksuell trakassering gjentagende ganger i løpet av de siste 3 årene. Det er mange som svarer at dette har skjedd 10 ganger eller mer. I hotell og restaurant er det klåfingre og ufine gjester, ofte påvirket av alkohol, som er det mest typiske. Jeg har tatt med et par sitater her for å illustrere hva de svarer. En sier at det handler om klåfingre av kunder som har tatt meg i ansiktet, på brystene og under skjørtet. Og den andre sier at mange mannlige gjester har ofte presset meg til å gi klemmer, spesielt i beruset tilstand. Skjer også til tider at noen tilfeldigvis kommer borti rumpe eller pupper når jeg går forbi. Og så må jeg da liksom litt sånn personlig eller som arbeidslivsforsker altså understreke at dette skjer med folk som er i jobb. Det skjer på jobben.
Og ansatte i helse og omsorg, de rapporterer at det først og fremst er pasienter og klienter som trakasserer seksuelt. Både fysisk og verbal trakassering er vanlig. Her har jeg også tatt med to sitater som er typiske for situasjoner som flere beskriver. Den ene sier at hun har blitt tatt på brystene og baken av pasient under tilrettelegging av stell. Og den andre sier det handler om demente menn som er sexfikserte og ønsker å ligge med unge jenter ved kveldsstell eller leggetid. Menn som onanerer i dusjen da vi hjelper til. Kyss på kinnet, holde hardt rundt oss og klemme. I hotell og restaurant er det heller ikke uvanlig at det er kolleger og sjefer som står for den seksuelle trakasseringen. Som illustrert i disse to sitatene, da sier den ene at hun har blitt slått på rumpa eller klemt på en upassende måte. Avdelingsleder har kysset meg ved flere sosiale anledninger utenfor jobb. Og den andre sier at en kokk spør ofte om å treffe meg etter jobb helg, og til og med å bruke et soverom på hotellet. I helse og omsorg så er det ofte også en god del som rapporterer om seksuell trakassering fra kolleger, mens det er mindre vanlig at det er sjefen som er den som trakasserer seksuelt her. Og tilfeller hvor det er sjefen som trakasserer seksuelt, det er ekstra vanskelig med tanke på skjevheten i maktforholdet. Vi har flere eksempler i vår undersøkelse på ansatte som mener at de står i fare for å miste jobben dersom de forteller om den seksuelle trakasseringen de har opplevd. Og opplevelser av seksuell trakassering, det kan ha ulike konsekvenser for de som utsettes for dette. Og konsekvensene, de kan variere med hvilke former for seksuell trakassering man blir utsatt for, hvem som utfører trakasseringen, hvor ofte det skjer, og om man er alene på jobb når det skjer. Vi har stilt spørsmål om konsekvenser av å ha blitt utsatt for seksuell trakassering. Som vi ser her, så er seksuell trakassering helt klart et arbeidsmiljøproblem. For veldig mange så skaper dette mistrivsel og ønsker om å slutte jobben, og særlig er det ansatte i hotell og restaurant som svarer dette. Medlemmer i begge forbundene rapporterer at de har hatt sykefravær som følge av den seksuelle trakasseringen. Det fremgår ikke på det bildet her. Det ble stilt i et eget spørsmål. Mer enn halvparten av de som har opplevd seksuell trakassering har ikke fortalt om det til noen. Derfor mistenker vi også at det kan være store mørketall på dette området, og at de tilfellene som rapporteres bare viser toppen av et isfjell. Mangel på åpenhet og at arbeidsgiver verken har handlingsplaner og rutiner for varsling for slike tilfeller er hovedbegrunnelsen for at arbeidstakerne velger å tie. En annen typisk begrunnelse er at det i hotell og restaurant nærmest regnes som en del av jobben. En ansatt beskriver det slik: jeg ser på hotell og restaurant som en svært seksualisert bransje, hvor det er normalt å bli behandlet slik. Og blant arbeidstakerne i denne bransjen så var det dessuten en del som ikke turte å si fra om seksuell trakassering i frykt for å miste jobben. Mens ansatte i helse og omsorg la derimot vekt på at når de var utsatt for seksuell trakassering fra pasienter og brukere, så var dette ofte knyttet til diagnose og en del av sykdomsbildet. Jeg har tatt med et sitat her som er typisk for hvordan flere hektet handlingen på pasientens diagnose, og at de dermed måtte se det som en del av jobben. Hun sier at de er demente og tar meg ikke nær av det på grunn av sykdommen. Vår undersøkelse viser at oppfølgingen på arbeidsplassen ofte er svært mangelfull. Mange steder så mangler det handlingsplaner for å forebygge seksuell trakassering, og det skorter på rutiner for hvordan ansatte skal melde fra om dette. I begge forbundene er det en god del som lar være å fortelle andre om det de har opplevd, og begrunner dette med at de ikke vurderte saken som så alvorlig, at de ikke vet hvem de skal henvende seg til, og at de er redde for ikke å bli trodd, eller at det er vanskelig å bevise det som har skjedd. Og blant medlemmene i de to forbundene er det mange som etterlyser økt åpenhet om tema. Åpenhet, det kan bidra til å senke terskelen for å si ifra blant dem som utsettes for trakassering. Arbeidstakerne ønsker seg også mer opplæring og informasjon for å forebygge problemet.
Og Beate vil ta oss videre og presentere hvordan dette ser ut fra arbeidsgivernes ståsted. Ja, som Mona var inne på, så har jo vi også snakket med arbeidsgiversiden i denne undersøkelsen. Vi har intervjuet 12 arbeidsgivere i de to bransjene for å få et lite innblikk i hvordan de forholder seg til seksuell trakassering og hvordan de jobber med det. Nå skal jeg forsøke å oppsummere de viktigste funnene. Generelt så kan vi jo si at de virksomhetene som vi intervjuet, de kjenner til få konkrete tilfeller ved sine virksomheter. Samtidig så er de nok åpne på at det nok forekommer tilfeller som de ikke kjenner til, rett og slett fordi de er avhengige av å få melding at det foregår, som det øverste sitatet her påpeker. Men arbeidsgiver er jo lovpålagt å forebygge og hindre seksuell trakassering i jobbsammenheng. Men vi ser jo da at ingen av de virksomhetene som vi har intervjuet, som jo er store og seriøse arbeidsgivere i disse bransjene, det er ingen av de som har handlingsplaner med konkrete mål om å hindre seksuell trakassering av ansatte. De har selvfølgelig HMS-planer og retningslinjer for avvikshåndtering og andre uønskede hendelser og sånn, men altså ikke seksuell trakassering spesifikt. Og når vi spør dem om hvorfor ikke det, så sier de liksom at jo, men det er ikke et stort nok problem framfor for eksempel mobbing eller diskriminering eller konflikter på arbeidsplassen generelt. Så også det siste sitatet jeg peker på, sånn, jo, hadde det vært en utfordring, hadde vi hatt masse saker, så hadde vi også satt fokus på det, men siden vi ikke får noe, så snakker vi heller ikke så mye om det, eller vi ser det ikke som nødvendig, da. Men arbeidsgiverne skiller jo da ganske tydelig mellom seksuell trakassering fra kunder og brukere, og seksuell trakassering fra kollegaer eller sjefer. Og vårt inntrykk er at trakassering fra kunder og brukere og pasienter er lettere å ta tak i og snakke om, fordi det i større grad er en HMS-utfordring. Som Mona har vært inne på, så er det jo faktorer i disse bransjene som gjør at det er vanskelig å eliminere all trakassering. Man kan ikke forvente at demente skal endre adferd, man kan ikke slutte å selge alkohol på restauranter så folk ikke drikker seg fulle og blir kjipe. Sånn at arbeidsgiverne forteller da at de jobber mer med hvordan de ansatte kan takle ubehagelige situasjoner, hva man kan gjøre for å forebygge at ubehagelige situasjoner eskalerer. Og dette er da generelt, og liksom at seksuell trakassering også er en del, sånn, en større bolk av uønskede hendelser på et vis, da. Ja, ikke sant? Det sitatet her også er jo inne på det, at man blir på en måte trent. Her er det ubehagelige greier, hva skal man gjøre? Og så er det jo arbeidsgiverne som vi snakket med, de hadde hatt saker, tilfeller av seksuelle trakasseringer over hele spektret egentlig. De hadde hatt tilfeller med alvorlig fysisk og verbal trakassering, til og med en politianmeldelse som ble henlagt. Men flere nevnte også tilfeller som de selvfølgelig, altså man kaller det at det var liksom mer sånn uønsket seksuell oppmerksomhet som de mener ikke var så alvorlig at det kunne klassifiseres som trakassering da, i lovens forstand. Da var det åpne på at selvfølgelig er ikke dette akseptabelt, men samtidig så er det da snakker vi type sånn flåsete kommentarer eller misforståelser eller ja, man prøver å sjekke opp noen og får det ikke til, sånne ting. Som da på en måte kan, som ikke trenger å tas til domstolene på en måte, men som kan løses på lavest mulig nivå med en samtale da mellom partene.
Og noen av arbeidsgiverne vi intervjuet knyttet altså slike mindre alvorlige tilfeller til kulturforskjeller blant de ansatte, typisk mellom nordmenn og folk med utenlandsk bakgrunn, som mer en sånn type sånn kulturelle misforståelser knyttet til omgangsformer mellom kjønn omtrent, sånn mer enn seksuell trakassering i lovens forstand da. Vi snakket også om hvilke tiltak arbeidsgiverne så for seg at ville få bukt med dette problemet. Og da det jo igjen dette om åpenhet, om å snakke om det på arbeidsplassen, som det bare å snakke om det i seg selv, kan bidra til at flere gjenkjenner tilfeller som seksuell trakassering og velger å si fra. Men det er jo nettopp et litt paradoks her, tenker vi, at arbeidsgiverne anerkjenner at jo, i hotell, restaurant og helse og omsorg, så er det det at man er så tett på kunden og sånn, det gjør jo at de ansatte er særlig utsatt for seksuell trakassering, og da spesielt unge kvinner. Og de antar også at det er et isfjell her, at det nok er tilfeller av seksuell trakassering som ikke blir rapportert, nettopp på sånne forestillinger om at kunden har alltid rett, eller dette må du tåle, sånne type ting. Men likevel så anser de også ikke seksuell trakassering som et stort nok problem i sine egne virksomheter. Altså at det er et stort nok problem til at det trengs et særskilt fokus i form av for eksempel egne retningslinjer eller handlingsplaner. Så for å oppsummere rapporten i sin helhet, så er det jo sånn at 1 av 5 innen helse, omsorg og hotell og restaurant, de opplever seksuell trakassering på jobben. Og at denne trakasseringen generelt fører til mistrivsel, økt sykefravær og ønsker om å slutte jobben man har, rett og slett. Og både arbeidstakerne og arbeidsgiverne trekker fram åpenhet og det å snakke om det som nødvendig for å få bukt med problemet. Men vår undersøkelse viser også at det skorter på opplæring og informasjon fra arbeidsgiverens side. Og at det også trengs bedre rutiner for varsling og oppfølging, sånn at terskelen for å melde fra også blir lavere. Takk. Jeg skal bare legge ned denne, og så skal jeg prøve parallelt å gi en informasjon. Det klarte jeg ikke. Jeg skal bare si fra at dette seminaret strømmes. Det betyr at hvis dere har lyst til å se det igjen og igjen og igjen, så kan dere se opptak etterpå. Det ligger da på Fafo TV, lenke der. Også en tilleggsinformasjon til alle dere som skal snakke. Derfor er det viktig at man snakker i mikrofonen, så det når hele det ganske land. Takk skal du ha. Det hadde vært flott, dere, om vi kunne feire litt 8. mars hver dag. Og vi starter dagen med å strømme litt og så tenke på 8. mars. Det hadde vært fint, det. Jeg har lyst til å begynne med å si gratulerer med dagen, alle sammen. Og så vil jeg gjerne si takk til Fafo, som har gjort denne rapporten for oss. Og også Fagforbundet og Fellesforbundet, som sammen med oss i LO har løftet dette viktige temaet. Det er sånn at i utgangspunktet så er seksuell trakassering på jobben rett og slett ikke tillatt. Og allerede på 80-tallet, dere, så fikk vi altså bestemmelser i arbeidsmiljøloven om forbud mot utilbørlig opptreden og trakassering, som det heter. Og den direkte bakgrunnen for denne bestemmelsen, det var krav fra en arbeidsgiver på et velkjent hotell i Oslo om at unge kvinnelige servitører skulle servere toppløs. Og det førte jo, jeg holder på å si selvfølgelig, til et opprør i fagbevegelsen, som igjen førte til at lovgiverne besluttet en forbudsregulering i arbeidsmiljøloven. Og etter det så har vi jo også fått likestillingsloven, som også har forbud mot seksuell trakassering.
Allikevel så ser vi de tallene som FAFO har vist oss her i dag, og vi har også sett tall fra Nasjonal overvåkning av arbeidsmiljø, som sier at hvis du ser på hele arbeidslivet generelt, så finner man altså at 4,7%, det tilsvarer ca. 123 000 yrkesaktive, oppgir at de siste årene har vært utsatt for krenkende og uønsket seksuell oppmerksomhet, sårende kommentarer eller lignende på arbeidsplassen. Det er ganske store tall, dere. En viktig årsak til dette kan være, som det også er sagt her, lite oppmerksomhet rundt seksuell trakassering de siste årene. Og den forskningen som foreligger, den viser også at her er det store hull og det store mørketall. Og derfor også så er vi glad for at FAFO har gjort denne studien for oss. Seksuell trakassering, dere, det handler også om makt. Fysiske, verbale eller ikke-verbale handlinger for å såre eller for å krenke en annen person. Og hvis dette skjer mellom kollega eller mellom leder og kollega, så kaller vi det gjerne for hersketeknikker. Og det kan for eksempel være latterliggjøring knyttet til utseende, det kan være nærgående blikk og kroppsbevegelser, eller det kan være seksuelle hentydninger og uønsket berøring. Det handler kort og godt om holdningene våre og hvordan vi oppfører oss overfor hverandre når vi er på jobben. Og derfor er også forebygging og håndtering av seksuell trakassering en viktig del av det systematiske HMS-arbeidet på arbeidsplassen. Og akkurat som for det øvrige HMS-arbeidet, så er det altså arbeidsgiveren som har ansvaret for dette. Og så har verneombudet oppgaver med å påse at loven følges, og så bør også tillitsvalgte selvsagt være med på å utarbeide gode HMS-rutiner på dette området. Men nå viser jo dessverre denne undersøkelsen at de arbeidsgiverne som man har intervjuet, de mangler både kunnskap og de mangler rutiner for nettopp å kunne forebygge og for å kunne håndtere situasjoner som oppstår. Og så sier de at det er ikke nødvendig å gi seksuell trakassering særskilt fokus på arbeidsplassen, og derfor så har de heller ikke handlingsplaner som inneholder konkrete mål om forebygging. Og samtidig så sier de at åpenhet, det å kunne snakke om temaer på jobb, det er det som er det viktigste forebyggende tiltaket. I tillegg til god informasjon om varslings- og oppfølgingsrutiner. Og her samsvarer det jo ganske godt også med medlemmerne i de to forbundene og det som de svarer. Så synes jeg også ser tydelig i rapporten dere at det her med trygge tilsettingsforhold og det med et godt organisert arbeidsliv også er helt avgjørende i denne debatten og rundt dette spørsmålet. Midlertidige ansatte og ansatte i deltidsstillinger er mer utsatt for trakassering enn det de som jobber i fulle stillinger og der du har organiserte forhold på arbeidsplassen. Trygge arbeidstakere tør oftere å varsle, og de tar også større ansvar i å medvirke til et godt arbeidsmiljø enn de som er utrygge på arbeidsplassen sin. Seriøse arbeidsplasser tar også HMS-arbeidet på alvor. Og HMS-rutinene må også gjelde der trakasseringer skjer fra en tredjepart, nemlig kunder, klienter eller pasienter. Og så er det selvsagt forskjell på hvilke rutiner man må ha for å håndtere demente pasienter og berusa pubkunder, men gode rutiner er like viktig å ha i begge disse tilfellene, og ikke minst når det gjelder det å forebygge. Innenfor serviceyrka så heter det gjerne at kunden alltid har rett, men her har altså ikke kunden rett, dere. De har ikke rett til å drive seksuell trakassering overfor ansatte. Når det gjelder fysisk seksuell trakassering, så viser denne undersøkelsen at kunder, klienter eller pasienter står for mye av denne trakasseringen som medlemmer i begge forbundene opplever. Men samtidig så er det jo interessant å merke da at trakasseringer fra kollegaer og sjefer er langt vanligere å bli utsatt for innenfor fellesforbundet sitt område enn det er innenfor fagforbundet sitt.
Seksuell trakassering på jobb dere skaper redusert trivsel, det skaper nedsatt engasjement i jobben, det skaper avgang fra yrket, mentale og fysiske helseplager, og for noen så kan det også føre til symptom på det som man kaller for posttraumatisk stresslidelse, så det altså ganske alvorlige konsekvenser dette får for den enkelte. Som vi har hørt så har det vært lite oppmerksomhet omkring seksuell trakassering de senere årene. Og derfor så tenker vi at det viktig nå å sette dette temaet på dagsorden på nytt. Så vi ønsker rett og slett å invitere til og oppfordre til en dugnad mellom partene i arbeidslivet og myndighetene. Vi tror at dette må til både for å løfte den åpenheten som Beate også har snakket om her, som viktig, men det også dette vi tror på kan øke bevisstgjøringen om rolle og om ansvar ute på arbeidsplassene. Seksuell trakassering i utgangspunktet et arbeidsmiljøproblem, og derfor så mener vi det bør være en obligatorisk del av HMS-utdanningen, både for ledere, for tillitsvalgte og også for verneombudet. Denne rapporten skal vi bruke i et sånt arbeid fremover. Forhåpentligvis så får vi med oss både myndighetene og arbeidsgiverne i det arbeidet. Dette temaet er for viktig til at det kan bli tida ihjel. Så med det så sier jeg takk så langt. Takk for det. Noen som har hatt seksuell trakassering på dagsorden, både når det gjelder arbeidsliv og digitale medier, og også lenge før Donald Trump satte det skikkelig på dagsorden, det likestillings- og diskrimineringsombudet. Og vi veldig glad for at vi har Hanne Burstrøm her i dag. Hun utdannet jurist, har vært likestillings- og diskrimineringsombud i et år, har bakgrunn som arbeidsminister, og du har til og med også en liten forskerbakgrunn. Du har skrevet en rapport for mange, mange år siden om deltidsarbeidernes rettigheter. Vær så god, ord er det. Kjære alle sammen, det en stor glede for meg å være nettopp her og snakke om arbeidsliv på denne viktige dagen. Det viktig for meg å si at arbeidsliv et av de viktigste områdene, altså likestilt arbeidsliv, for ombudet i de neste 6 årene. 5 av dem mitt ombudsår, mine ombudsår. Dette vil være prioritert. Så har jeg også lyst til å takke FAFO for rapporten, men ikke minst LO, Fellesforbundet og Fagforbundet, for at dere har bestilt denne rapporten, som så viktig grunnlag for det arbeidet som vi skal gjøre fremover. Og jeg har lyst til å si med en gang konklusjonen, det strålende at dere tar initiativet for å bruke den nordiske modellen, for å si det sånn, trepartssamarbeidet, for å få fart på dette arbeidet. Og vi skal ta vår rolle, vi liksom ikke en av de tre, men vi tar oss en liten sånn 3,5, for å bidra inn i det. Jeg startet dagen med å snakke om kjønnsstereotypier og hvor de store utfordringene i forhold til liksom, rosa, blå, vi tilbake igjen på et frokostmøte i Unio. Det som var hovedbekymringen min som jeg meldte inn der, og de samme bekymringene som vi som ombud har meldt inn til FNs kvinnekommisjon, vi fører tilsyn med den på vegne, altså vi har et tilsynsansvar for at Norge oppfyller den. Da har vi tatt opp særlig 2 nye viktige ting, og det at vi sier at kjønnsstereotypiene, vi tilbake til der vi var på 70-tallet. Vi i ferd med å på en måte lage tilbake en verden hvor vi skiller gutter og jenter, og mitt hovedbudskap at vi kan ikke sitte og være overrasket over at jenter velger på en måte, og gutter velger på en annen måte, og alle de konsekvensene det får for arbeidsliv, for lønn, for pensjon, når vi ikke går tørr eller vil eller ønsker å gå tilbake og se hva de underliggende årsakene. Og nå må faktisk noen sette de underliggende årsakene på dagsordenen igjen. Jeg hadde aldri trodd at jeg som ombud skulle begynne å snakke om lyseblå og rosa barndom. Det var vi liksom ferdig med på 70-tallet, da vi jobbet med det, men vi ikke det. Vi tilbake der igjen.
Det andre jeg snakket om, det var den seksualiserte ungdomskulturen, den seksualiserte oppveksten, altså, som ikke bare for ungdommer og unge jenter. Du snakket om russelåten, men det faktisk også noe vi som rammer kvinner. Og hele den digitale utviklingen som sprer dette, og som i ferd med å bli et stort problem. Og nå kommer overgangen til det jeg skal snakke om. Fordi nettopp den seksualiseringen, vi kan jo ikke tro at den stopper på ungdomsskolen. Den stopper når vi ferdig med russetid. Ja, da vi ferdig med det. Nei, den tar vi. De forventningene, de stereotypiene, de holdningene, det tar vi med oss både gutter og jenter ut i arbeidslivet. Og det det denne rapporten et eksempel på. Og det trist å høre at arbeidsgivere sier at det ikke stort nok problem til at vi tar tak i det. Hvis de bunnsikre på at ikke det et stort problem på sin bedrift, fordi de har undersøkt det, ja, da får vi bøye oss for det. Men dette har vi jo hørt om så mange andre spørsmål, at det ikke et problem, og så har det noe med at man mangler instrumentene, systemene for å fange opp problemet. Og det nettopp det vi skal se nå. Og så har jeg lyst til å si at seksuell trakassering, noen ganger har jeg lyst til å si at det et godt ord, og mine folk som her, jeg har hørt meg sitte litt sånn av og til, stille spørsmålstegn med det ordet. Jeg har snakket med unge jenter som sier at jeg liker ikke helt å si at jeg blir seksuell trakassert, for jeg gir fra meg makten. Jeg sier at jeg svak, og du sterk. Skjønner du litt hva jeg mener med det? Det det er ulovlig. Vi skal fortsette å bruke det, ikke glem det. Men noen ganger har jeg faktisk lyst til at man bare får frem det budskapet. Når du behandler dine ansatte, eller en kollega behandler den ansatte, eller noen ser at en kollega blir behandlet på den måten, så gjør man noe som ulovlig. I mange tilfeller det ulovlig etter likestillingsloven. I mange tilfeller det rett og slett strafferettslig ulovlig. Og det helt utleggende at vi har med oss. Så har jeg også lyst til å ta opp en liten ting, for nå har vi snakket om disse, hvor man liksom blir klodd på alle disse tingene her. Det foregår, og Tone var inne på det, den litt sånn subtile seksualiseringen, marginaliseringen, du liksom litt spesiell for du kvinne, også veldig viktig å være klar over. Og det skjer, og det gjør at mange kvinner i mange yrker blir på en måte satt litt på siden. Og det rammer, som dere sier, ofte unge jenter og dere som så ekstra provoserende. For det liksom inn i yrkeslivet, og så det dette du møter. Og dere har trukket fram to bransjer, eller to sektorer. Vi har mange saker fra ombudet, og vi har mange saker knyttet til det vi kaller blålysvirksomheter. Brannvesen, politi, for å nevne noen. Jeg var overrasket som nytt ombud på hvor utbredt dette var. Noen vil si at jeg strittet litt imot, det kan ikke være sånn, men det sånn. Og jeg skal dele noen saker med dere som vi fikk inn i forrige uke, bare så dere skjønner liksom hvor vi den. For vi har mange saker. Vi har 2000 veiledningssaker i året. Alle ikke om dette. Det ville vært veldig spesielt. Men det mange. 22. februar så ringer en tillitsvalgt fra en mannsdominert forbund til ombudet. Et av deres medlemmer har vært på hjemmebesøk hos en kunde, opplevd å bli antastet og holdt fast. Hun kom seg løst og har anmeldt det som har skjedd, men hun også sykemeldt og sliter med det som har skjedd. Sykemeldt. Dette noe som koster arbeidsgivere. 23. februar ringer en leder på et sykehjem, ombud og ber om råd etter en pårørende med klare antimuslimske holdninger har trakassert en ansatt slik at hun gikk hjem gråtende. Lederen tar tak i saken og agerer riktig, men hun også bekymret for hvordan dette skal gå etter hvert. 21. februar skriver Adresseavisa, en sak som kommer til også, om en rekrutteringsvideo for elektrofaget som legges ut på bransjens offisielle rekrutteringsside. Budskapet i videoen veldig eksplisitt og sier at kunder som ønsker sex med elektrikerlæringer en bonus på jobben. Her ser vi faktisk at en jobb, litt sånn, hvem elektrikerlæringer, men det ofte både kvinner, men det ofte menn. Denne rammer også menn. Og vi har faktisk en god del eksempler også på seksuell trakassering som rammer menn. For eksempel sier en del håndverkere og håndverkerlæringer at de opplever å bli slikket i nakken mens de jobber. Ikke liksom, jo, men ta med ro her nå. Men poenget kommer, de ringer til sin sjef og sier ifra, og sjefen ler og synes det morsomt. Dette jo morsomt, dette må du jo synes herlig. Men jeg trekker ikke dette fram for å si at mennene like utsatt som kvinner, for det det ikke. Men her har vi på en måte langt på vei en felles agenda, burde vi ha med mennene, men kvinner rammes på en annen måte, nettopp fordi at kvinner kan være redde i mange tilfeller, det på en måte noe med styrkeforholdet. Det finnes utrolig, altså vi har mange eksempler og mange saker, og det så viktig at vi nå får tak i dette.
Og en måte å gjøre det på, som jeg tror på, er veldig opptatt av, det å få dette inn I HMS-regelverket. Jeg tror at vi må overbevise noen om hvor stort og viktig det Vi trenger dokumentasjon. Det kan være at vi kommer til å trenge mer dokumentasjon, for å være litt praktisk. Fordi at det handler om jo å få folk til å forstå at hvis man ikke har systematisk blikk på dette, så ser man det ikke. Fordi, og det det som nesten grep meg mest I rapporten, at unge jenter særlig sier at vi vil jo ikke være prippende. Vi vil ikke være liksom kjipe. Det å være prippende hårsår nesten det verste man kan være I dette samfunnet I dag. Og det sa jeg på frokostmøtet I dag. Jeg slår et slag for prippende hårsåre kvinner. Det virkelig tid for å være prippende hårsår. Men så slår jeg også et veldig slag for gode mannlige kolleger. Sjefene skal ta sitt ansvar her, men det ofte menn til stede som selv kanskje ikke gjør disse tingene. Jeg vil ha gode mannlige rollemodeller på bedriftene som ser på de der utrolig... Det det som visket til Tone. For en selvtillit du har som mann, når du sier, skal vi leie et hotellrom? Altså, hvordan tro at noen interessert å være med deg oppe på det hotellrommet? Da må faktisk mannlige kolleger sette den personen på plass. Dette vil jeg si til menn så lenge jeg ombud, at du kan ikke la den der kvinnelige kollegaen din alene I stikken. Sjefen har ansvar. Det må være klare på I forhold til dette. Den som utøver det har et stort ansvar. Alle rundt har et ansvar for å sørge for at det ikke skjer noe med. Helt til slutt så skal jeg ta opp en sak som ikke har vært opptatt, og som tatt opp og som vi veldig opptatt av, og det jo et håndhevingssystem for seksuell trakassering. Det jo slik I dag, som Peggy sa, at det forbudt etter likestillingsloven å utøve seksuell trakassering. I noen tilfeller det grovt nok, så det også rammet av straffeloven. I dag det sånn at hvis jeg blir klodd på, jeg ikke innenfor det strafferettslige, men jeg innenfor det som rammes av likestillingsloven, så har jeg ingen annen remedie eller en sted å gå enn domstolen. Se på en del av de unge jentene dere har tatt opp, så de de som på en måte bare bringer en sak innenfor domstolen, møter en eller annen hotelleier som stiller opp med et advokatfirma, det gjør du ikke. Det kan koste deg så mye penger, og dette bevisspørsmålet, og spørsmålet tungt. Hvor mange saker tror du vi har for domstolen I året på dette? Det trenger ikke å tenke så lenge. Jeg vet ikke om noen, men det finnes sikkert noen, men det skjer praktisk talt aldri. Vi trenger et håndhevningssystem for disse sakene, det vi kaller et lavterskelapparat. Vi har prøvd oss fra ombudet, og vi ønsker all støtte fra alle rundt oss på det. Når vi nå, som det legges opp til fra regjeringen, skal ha en ny likestillingsnemnd, altså klagenemnd for likestilling, hvor det skal sitte dommerkompetente personer og ha disse sakene. De har mulighet til å behandle muntlig og høre alle partene. Da må disse sakene kunne bringes inn der. Og dette at dette så, at det har så store problemer for rettssikkerhetsmessig for den som utsettes for dette, hallo. Det også et rettssikkerhetshensyn I forhold til de som faktisk utsettes for dette. Og de rettssikkerhetsproblemene skal vi fikse I det håndingsapparatet. Jeg har holdt nesten på å si etter meg alle sammen, vi skal få dette inn I et lavterskel håndhevingsapparat. Det også veldig viktig, for det hjelper ikke å få vite at her har det skjedd noe galt, hvis ikke du har en mulighet for å faktisk få gjort noe med det, få den oppreisningen du skal ha ved den behandlingen du har fått. Så jeg hadde ikke tenkt å si noe mer. Jeg takker igjen for rapporten, og begeistret for å se de rosa luene på toppen, for å koble oss opp mot dagens fantastiske titel også. Så takk for meg. Både ombudet og Tone var inne på det at det ikke bare kvinner som trakasseres, og det heller ikke sånn at det bare menn som trakasserer. Et av de styggeste eksemplene I norsk sammenheng denne vinteren på trakassering I det offentlige rom var en kvinnelig Fremskrittspartipolitiker som trakasserte en annen kvinnelig politiker. Likevel, vi tror at trakassering av kvinner I større grad handler om kjønn, at det handler om hvordan kvinner omtales I det offentlige rom, om hva man tror det
unnskyld, greit å si. Dette det vi tror. Vi skal nå få en som vet noe om dette til å fortelle oss. Det Kari Sten Jonsen. Hun sosiolog, forskningsleder på Institutt for samfunnsforskning for politikk, demokrati og sivilsamfunn. Og hun leder et prosjekt, eller iallfall med på et prosjekt, om ytringsfrihetens grenser i Norge som finansiert av Fritt Ord. Og i det prosjektet så ser dere blant annet på hvor grensene går for hva som kan ytres og ikke ytres i norsk offentlighet. Vær så god, Kari. Ja, takk for invitasjonen til å komme hit. Det spennende. Det liksom mitt første ordentlige 8. mars-arrangement som taler, og det synes jeg litt stas. Mitt tema i dag altså netthets og trakassering av kvinner i det offentlige ordskiftet. Og i vår forskning på Institutt for samfunnsforskning så har vi sett på netthets sånn i bred forstand, i form av ytringer som kan være sårende, krenkende, degraderende for ulike grupper i samfunnet. Vi har også nylig hatt et stort prosjekt om hatytringer, og da snakker vi om ytringer som enda mer alvorlige, og som også kan rammes av loven. Jeg skal snakke mest om litt dette brede bildet, men det noe interessant også i det som handler om den smalere og mer alvorlige definisjonen. Netthets et problem i seg selv. Det det ingen tvil om. Det et personlig og vanskelig problem for den som rammes av det. Vårt perspektiv, når vi har vært inne og sett på dette, først og fremst likevel å se på hvilke samfunnsmessige konsekvenser får netthets for folks deltagelse i det offentlige ordskiftet. Og i den grad netthets rammer bestemte grupper på bestemte måter og fører til at de gruppene blir mindre aktive i å delta i demokratiet, så vil vi kalle det et demokratisk problem. Og det jeg opptatt av her i dag selvfølgelig helt spesielt, det sånn at den netthetsen som kvinner erfarer, det omfanget av netthets som de erfarer, kan vi se på det som et demokratisk problem. Vi har undersøkt dette empirisk via et sett med store spørreundersøkelser. Så vi spør folk som har ytret seg, eller om de diskuterer politikk og samfunnsspørsmål i sosiale medier og på nett, og blant de som gjør det, så spør vi: har du gjort deg ubehagelige erfaringer med nedlatende og krenkende kommentarer? Og så følger vi da opp med hvordan man har reagert på det. Det betyr at det det store bildet som vi ser gjennom våre undersøkelser. Vi kanskje ikke inne der hvor det brenner aller mest, der hvor de aller verste kommentarene faller. Men det noe veldig interessant, tenker vi, i dette brede bildet også. Og når vi går inn på den måten, så får vi kanskje et bilde som du var inne på, som overrasker litt, eller som litt annerledes enn det vi kan tenke oss når vi hører den offentlige debatten. Så jeg skal si litt nå om det vi finner når det gjelder omfang av netthets rettet mot menn og kvinner i det offentlige ordskiftet. Noe om hva slags kommentarer det dreier seg om. Og så skal jeg til slutt si litt om hvilke konsekvenser vi kan ane, og om vi har et demokratisk problem knyttet til netthets. Ja, hun her bare med for å måtte sette følelsen av det hele. Når vi spør folk om du etter å ha uttalt deg i en debatt har erfart å få ubehagelige og nedlatende kommentarer, som den formuleringen vi bruker, så sier rundt i underkant av en tredjedel av de som har deltatt at de har hatt en sånn type erfaring. Man kan diskutere om det et høyt eller lavt tall. Det har vi diskutert mye med oss selv. Det et høyere tall enn de tallene som oppe når vi nå snakket om arbeidslivet, men det samtidig en litt sånn mild form for formulering her. Vi ser at det ikke store forskjeller mellom menn og kvinner her. Og det kanskje litt sånn i motsetning til det vi ofte tror og det vi ofte hører. Men når vi da så spør i bred forstand, så finner vi ikke signifikante forskjeller mellom menn og kvinner når det gjelder om de i det hele tatt har hatt erfaring med ubehagelige ytringer. Så har vi også spurt om hvor mange ganger folk har opplevd ubehagelige kommentarer. Og det klart, altså, det vil være en mye større belastning hvis dette skjer ofte enn hvis det skjer sjelden. Og da ser bildet slik ut. De aller fleste har mottatt ubehagelige kommentarer
mellom 2 og 10 ganger. Og heller ikke her finner vi noen store forskjeller mellom menn og kvinner. Så I det rent omfangsmessige, når vi snakker om befolkningen som sådan, så ikke forskjellene store. Eller det vil si, vi kan ikke egentlig si at det noen forskjell ut fra de tallene som jeg viser dere her. Så kan det også nevnes her at når vi spør om trusler, som liksom den mer sånn alvorlige, har du mottatt konkrete trusler, så har flere menn enn kvinner mottatt det. Så der det en forskjell der menn mottar mer trusler. Og det et bilde som man finner igjen I en del internasjonale undersøkelser, at når man spør på den måten, så det menn som mottar mest. Ok, så da så jo bildet egentlig ganske fint ut da. Eller hvordan var det? Vi har også spurt om hva innholdet I kommentarene dreier seg om. Og da kommer det fram et litt annet bilde. Og her har vi altså spurt ut fra overordnede kategorier, og vi ser at skal se om jeg kan få den til virke, ja. Innholdet I argumentet den aller høyest forekommende grunnlaget for en nedlatende kommentar. Fulgt av politisk ståsted. Så på mange måter så det på en måte det substansielle innholdet I debatten som i størst grad utgjør grunnlaget for kommentaren. Men så ser vi, når vi da kommer ned til, ja, først personlige egenskaper, mer menn enn kvinner. Men når vi kommer til kjønn, som den lilla stolpen, og utseende, så ser vi en veldig tydelig forskjell mellom menn og kvinner. Så rundt 20% av kvinnene har mottatt ubehagelige kommentarer rettet mot kjønn, mens det samme gjelder 5% av mennene. Også når det gjelder utseende, så det en stor forskjell. Så sånn vi tolker det og kan se på dette, så det ikke noen stor forskjell når det gjelder dette å motta nedlatende kommentarer knyttet til innholdet I argumentet, men kvinner får I tillegg disse kommentarene som handler om kjønn og om utseende. Og I våre undersøkelser så har vi ikke mulighet til å spørre videre om hva det dette egentlig inneholder. Men det finnes et par gode studier I norsk sammenheng, blant annet Aina Hagens studie av kvinnelige journalister, og også en kvalitativ studie som ble gjort innenfor ytringsfrihetsstudien, som gjør tydelig det store spennende I denne typen kommentarer. Alt fra en sånn, noe som kan virke som et kompliment I forhold til at du så pen, helt over til det Aina Hagen kaller verbal voldtekt. I detaljerte former. Og sånn som disse skriver om det, så ikke den kommentaren om det rene komplimentet uskyldig heller. Det ligger også en veldig sånn, tydelig degradering I å reduseres til kjønn I seg selv. Så her det vi finner den store forskjellen når det gjelder menn og kvinner og opplevelse av netthets. Vi har også spurt om hvorvidt kommentarene anonyme, og finner at de oftest ikke det. Oftest så den som ytrer kommentaren gir seg til kjenne på en eller annen måte. Og det kanskje litt sånn, ikke helt I tråd med det man kan tenke, samtidig som Facebook nå blitt en, altså ja, det noe med hva man ytrer seg gjennom som gjør tydelig hvem man men også den internasjonale forskningen peker på at det ikke så sjelden at hetsende kommentarer kommer fra noen man kjenner. Og det sånn viktig å ha med for å forstå fenomenet også. Det ikke sånn at man beskyttet av å bare diskutere med folk man har et forhold til. Så hvis vi skal oppsummere når det gjelder dette med omfanget, så det altså størst forskjell mellom menn og kvinner når det gjelder innhold. Og form, og ikke omfang. Men utsattes for mer trusler, og de groveste formene for hets, sånn som vi ser det I vår undersøkelse. Men det viktig her å minne seg selv om at dette her det brede bildet. Og I denne analysen av kvinnelige meningsyttere, litt sånn elite-meningsyttere som ble gjort innenfor vårt prosjekt, så var det helt tydelig at kvinner som ytter seg I sterke meningsposisjoner og som går inn I betente debatter får en altså, kan bli utsatt for veldig, veldig hard medfart.
Hva så konsekvensen av disse kommentarene? Fører det til at kvinner I større grad enn menn, nettopp basert på denne mer sånn utseenderettede hetsen, velger å trekke seg tilbake fra det offentlige ordskiftet? Vi har spurt de som har vært utsatt for nedlatende og ubehagelige kommentarer, om de blitt mer forsiktige med å uttale seg etterpå. Her finner vi ikke store forskjeller mellom menn og kvinner. 20% av kvinnene sier det, 16% av mennene. Den forskjellen ikke signifikant. Men I sin rapport om hatytringer så har Marja Nadim og Audun Fladmo gått dydig at et mye større materiale å spille på og de har også sett på mer alvorlige kommentarer og der ser de en tydelig forskjell mellom menn og kvinner når det gjelder akkurat dette sånn at når det gjelder kommentarer rettet mot spesielt altså etnisitet, religion og så videre så, så kvinner fem ganger mer tilbøyelig til å la være å vil ytre seg igjen enn menn. Men det et gjennomgående funn at kvinner blir mer forsiktige. Vi ser også I denne undersøkelsen som vi har gjort her, at kvinner oftere sier at de blitt følelsesmessig berørt, at de opprørt I etterkant av denne typen kommentarer. Så ser dere også, den undersøkelsen har jeg ikke snakket om nå så langt, men vi gjorde også en egen undersøkelse av minoritetsbefolkningen, og der fant vi jo for det første at veldig mange av kommentarene de mottok var rettet mot nasjonalitet, hudfarge, etnisitet, religion, og vi så også en veldig mye større forsiktighet I etterkant. Så den ene måten man kan tenke at netthets bidrar til tilbaketrekning og mindre deltakelse blant kvinner I det offentlige ordskiftet på, det nettopp at man gjør seg ubehagelige opplevelser, og så trekker man seg tilbake. Den andre måten man kan tenke seg at dette blir et problem på, knyttet til det man kan kalle selvbegrensning. Altså at kvinner observerer det offentlige ordskiftet, og så tenker man, nei, dette vil jeg ikke være en del av. Jeg vil la være å uttale meg, for dette her virker for tøft å være med på. Så I våre undersøkelser så har vi vært opptatt av å undersøke nettopp selvbegrensning, og folk la være å ytre meninger som kunne være viktige for dem, fordi de redde for å bli mobbet eller trakassert, eller også, for så vidt, også å støte andre, så det en sånn tosidig sak, eller det å bli latterliggjort. Og det vi finner da, det at en sånn tendens til selvbegrensning, det å si at ja, nei, jeg vil ikke si dette likevel, det sier kvinner oftere enn menn I våre undersøkelser. Og vi ser også en viss økning, for vi har gjennomført denne undersøkelsen I to omganger, I 2013 og 2015, blant kvinner fra i den perioden. Og I dette så ligger det jo helt klart, altså I den grad man får en følelse av at offentlig ordskifte lite I møtekommende overfor kvinner, at man løper en type risiko for å nettopp bli utsatt for utseendebasert og kjønnsrettet hets, så vil dette kunne føre til en type tilbaketrekning. Og kanskje også en begrensning I hva slags emner man villig til å diskutere. Det ene på en måte det brede bildet, det andre hvilke emner. Og denne kvalitative studien som til Hedda Espeli, som jeg har referert til et par ganger, den sier nettopp det at en av strategiene til de kvinnene hun intervjuet, det var å unngå visse temaer. Så det å diskutere likestilling og feminisme, for eksempel, det var et typisk tema hvor man kunne forvente å få mye av den kjønnsbaserte hetsen. Så da lot man det være. Og da har vi på en måte et dobbelt problem. Det ene å ikke delta, det andre å ikke ville delta i bestemte debatter, eller uttale seg om bestemte saker. Så hvis jeg skal lande da, har vi et problem når det gjelder netthets og demokratisk deltakelse? Jeg har nå trukket opp et bilde hvor jeg har snakket noe om et visst omfang. Jeg har sagt at det egentlig ikke nødvendigvis en stor forskjell I omfang når det gjelder menn og kvinner, men at det en forskjell I innretningen, og også en forskjell I reaksjonen på det. Hvis vi skal se på dette med å delta I demokratisk debatt, så ser vi I våre undersøkelser at det virker som om kvinner noe mindre aktive I politisk debatt på nett enn menn.
spesielt når vi formulerer det som et spørsmål om å delta I politikk og samfunnsspørsmål. Når vi snakker om ytringer mer bredt, så finner vi ikke like store forskjeller, men på mange arenaer så virker det som om kvinner mindre aktive enn menn. Facebook skiller seg også ut I våre studier som en, mer, en arena hvor menn og kvinner deltar like mye. Men jeg tenker sånn om det at denne doble, altså tilbaketrekning basert på kjønnsbasert hets og denne selvbegrensningsdynamikken kan være to gjensidig forsterkende prosesser som, som vil kunne være uheldige på sikt I forhold til kvinners deltakelse. Og da kanskje spesielt innenfor visse temaer som trenger å bli debattert. Altså tilbake til hva man tør å debattere, eller hva, og kanskje nettopp det der å være prippen I ordskiftet noe av det som eller liksom peke på kvinners rettigheter når det gjelder egen kropp. Og, ja, at det der det blir vanskeligst å uttale seg. I så fall vil det være et problem. Men dette her et veldig komplisert bilde, og vi ser det veldig tydelig når vi går inn mer kvalitativt. Det varierer med debattema. Noen debattemaer mye mer brennende enn andre. Noen, altså I noen typer debattområder så det veldig liten forskjell på det å være mann og kvinne. Man etablerer seg som ekspert, og så blir ikke, ikke kjønn relevant på samme side. Det sier en del av kvinner I denne kvalitative studien. Så det avhengig av debattema, det avhengig av plattform, det avhengig av din egen aktivitet. De mest aktive de som får mest hets. Så det vil være variasjoner her. Noen I visse yrkesgrupper vil få mer hets. Det jo denne studien av kvinnelige journalister. Og så, uten at vi vet så veldig mye om det I Norge, så det også veldig stor forskjell på motivasjonene for å bedrive netthets. Og det sier også noe om at dette landskapet blir veldig komplisert. Fra å være, inngå I veldig sterkt politiske debatter til å drive det som tidsfordriv og som tull og tøys. Eller til synelatende. Tull og tøys. Det store spørsmålet, som jeg tror vi kanskje også kommer inn på etterpå I dag, hva kan vi gjøre med dette? Hvis det sånn at vi har et problem. Og da kan man tenke I termer av både strukturelle og mer individuelle motstrategier. Jeg synes denne studien til Hedda Espeli, som dere skjønner at jeg egentlig anbefaler folk å lese, den ligger ute på nett, sier noe veldig interessant om individuelle motstrategier. Altså de kvinnene hun har intervjuet har et sett med strategier I kofferten som de bruker. Fra å utdefinere de som plager dem, via å komme dem I møte, gjøre seg selv tydelig som menneske, og si «jeg blir faktisk såret av det du sier», eller å motargumentere, og at det gjør at folk justerer seg, til å unngå visse temaer, hvilket jo kanskje kan være problematisk, ja, og til å på en måte trekke seg tilbake selvfølgelig. Men man kan tenke seg at det noe med å kultivere noen individuelle motstrategier, og ikke se seg på seg selv som offre, som at det ligger noen nøkler der, uten at vi skal gjøre det til et individuelt problem. Og så har vi på den strukturelle siden alt fra lovregulering og straff til mer uformelle normative strategier. Kjønnsbasert hets ligger ikke inne I det som defineres som hatytringer etter norsk lov. Så, så det vil ikke kunne straffes direkte via loven. Men politiet jobber nå mer og mer aktivt rundt dette med hatytringer, og jeg tenker I forhold til det brede fenomenet, så det en interessant utvikling, at det skjer noe I den helt mest alvorlige enden. Men antagelig så ligger det viktigste her I mellomlandskapet, I det som handler om nettkulturer, og om dannelse av normer, både formelt og uformelt, og det kanskje der den vanskelige jobben å gjøre. Våre undersøkelser antyder at kvinner mer opptatt enn menn av at man skal komme inn med sanksjoner når folk bryter regler I sosiale medier. Både type ganske formelle kastes ut av det sosiale mediet, men I overveldende grad altså argumenter at det normativt møtes av andre mennesker. Ja, jeg tror vi stopper der. Takk for veldig gode og interessante innledninger. Og da skal vi nå gjøre et lite skift fra disse faglige innledningene
til en samtale med to kvinner som har en litt mer praktisk og erfaringsbasert tilnærming til dagens tema. Velkommen til Kamzy Gunaratnam, viseordfører, varaordfører i Oslo fra 2015 og byrådsrepresentant fra Arbeiderpartiet, og Britt Agnes Sværi, som rett og slett arrangerte den norske Women March demonstrasjonen, som jeg ser sitter noen tilhengere av. Da kan dere få lov til å komme opp. Og denne samtalen skal ledes av Fafo-forskerne Sissel Trygstad og Anne-Mette Ødegård. Og så er det sånn, nå sitter, kan det sitte mange her som har lyst til å stille spørsmål. Når denne samtalen ferdig, så vil innlederne komme opp igjen, og så vil det være en liten debatt. Og hvis det da tid, så åpner vi for spørsmål. Og hvis ikke, som det reklamert for allerede, så kan man gå opp, og så kan man fortsette å diskutere og stille spørsmål der etter at arrangementet slutt. Snart. Vi skal bare få bort ordet. Dere skal få sitte. Dere kan få sitte der. Det kan dere bestemme selv. Det må dele. Pass på å snakke den. Ja, vi har hørt om seksuell trakassering, vi har hørt om netthets mot kvinner helt innledningsvis. Har dere noen kommentarer som dere har lyst til å komme med i forhold til det dere har hørt her før i dag? Jeg har jo vært min første demonstrasjon 21. januar, så jeg har jo ikke erfart så mye, men opplevde jo egentlig ingen form for trakassering i den perioden. Bortsett fra i går kveld, for da søkte jeg på mitt eget navn, og da fant jeg at sånn var det ikke allikevel. Hva med du, Kamzy? Har du noen kommentarer til det du har hørt? Ja, altså, på den ene siden så er det jo veldig deprimerende å høre om tallene, høre om erfaringene, og høre om konklusjonen i rapporten. På den andre siden så blir man jo litt optimistisk av at man tar det på alvor. Det skal sies at det forskjell på å være oss som såpass ressurssterke, blir skolert i hvordan vi skal håndtere hersketeknikker, til mannlige sjefer som ikke kan håndtere ting, til vanlige personer på gata som ikke skodd på den samme måten. Og det der vi må sette inn Begynner litt med deg, Britt Agnes. Du har tidligere uttalt at du har ikke hatt noe særlig erfaring med politiske markeringer, og i alle fall ikke vært på en måte drivkraften til å igangsette store demonstrasjoner. Hvorfor nå? Eller hvorfor i januar? Ja, det begynte egentlig med at jeg så Women's March som en artikkel på Facebook, og jeg egentlig veldig privat på Facebook. Og da var det på en måte to ting som traff meg, da. Det ene var jo verdiene vi skulle marsjere for, som var likestilling, mangfold og inkludering. Noe som jeg synes viktige verdier, og som jeg kjenner, det treffer meg midt i hjertet egentlig. Og det andre var at det var en demonstrasjon for noe. Det veldig lett å være imot noe. Så jeg kontaktet bare Washington og lurte på om vi kanskje skulle marsjere i USA. Nei, i Norge. Samme for både i solidaritet i USA, men også for å stå opp for våre egne verdier. Og sånn begynte denne valen å rulle, og det... Tok du bare kontakt med de som stod bak marsjen? Ja, via Facebook rett og slett, og de syntes det var fantastisk at det var noen på andre siden av jordkloden som skulle marsjere for de samme verdiene. Så egentlig i løpet av noen få dager så ble jeg en del av 7 kvinner som vi bare har møttes på Skype. Vi kjenner hverandre egentlig ikke, selv om vi har skypet omtrent døgnet rundt i 8 uker, disse 8 ukene. Vi vet ikke om vi har familie, ingenting. Hvor vi koordinerte alle de 200 marsjene utenfor USA. Så det var på en måte helaksjon der, og i tillegg til da, å organisere i Oslo og hjelpe oss til Trondheim og Bergen. Men er det dette her noe som har gitt deg mer smak? Vil du gjøre mer? Ja. Hva? Ja.
Ja, hva? Det et godt spørsmål, og det var også sånn vi stilte oss I forhold til Women's March. Som sagt, vi kalte oss selv Global Coordinators, oss syv da, som var koordinerte alle marsjene, hvor to av de var amerikanske, og som da organiserte de amerikanske marsjene, spesielt I Washington. Og vi hadde egentlig ikke så mye tid til å tenke på hva som skulle skje 22. januar. Det var, gikk døgnet rundt ellers for å komme til 21. januar, og mobilisere da rundt 5 millioner mennesker som skulle marsjere samtidig. Men det vi har en blanding av et press og en forventning om at folk forventer at hva skjer nå? Hva skjer fra 22. januar? Vi har mobilisert, spesielt folk som meg, da, grasrot som aldri har gjort noe sånt før. Jeg klar, hva skal jeg gjøre? Så det vi ser for oss fremover nå jo også at Women's March som en type frivillig organisasjon ikke skal kjempe om de samme ressursene som andre organisasjoner, men man kan velge å gå inn I politikken, man kan velge å gå inn I Amnesty eller Kvinnefronten, og gjøre litt hver seg egentlig. Så vi ønsker å være et nettverk som jobber sammen med andre organisasjoner for å fronte, mobilisere og organisere rett og slett fremover. Fordi vi har så mange som sitter klare egentlig, men de trenger litt hjelp til å få på seg marsjtøvlen igjen da, eller melde seg inn I en organisasjon for eksempel. Kamsi, var du med på marsjen, eller? Ikke selve marsjen. Varaordføreren hadde dessverre jobbhelg, men jeg eksponerte det maks på sosiale medier. Og, ja. Og som det ekokamera vi pleier å ha på Facebook, så var jo alle mine venner enige. Nå litt tilbake til det med netthets, da. For du har jo da etter hvert lang erfaring med å være synlig, og du også blant dem som har fått reaksjoner. Du var vel sa en gang at eller du hadde fått råd om at du ikke aldri skulle lese kommentarfeltene. Ja. For eksempel. Men hvilke sånn bare for å følge opp videre med det Kari var innom da, hvilke typer reaksjoner har du fått? Jeg regner med at du har lest noen av disse kommentarene. Ja, jeg fikk litt tid til det. Det gjorde jeg. Nei, jeg ble jo varaordfører I oktober 2015, og jeg fikk to typer sms'er den dagen. Den ene var gratulerer så mye, og den andre var ikke lest kommentarfeltene. Men man blir jo nysgjerrig etter hvert, så jeg begynner jo å lese, og da det jo samme ulla. Muslimer tar over Oslo, kloak, samles opp, rådelse. Og det varte en stund. Ironien bare at sånn 8 måneder senere så står jeg frem som ateist og blasfemiker, og da det også et problem. Så jeg vet liksom ikke når man pleaser folk da. Men, var det mer på religion enn på at du var kvinne? Jeg følte at det først og fremst handlet om hudfarge. Og les religion da. Veldig mange tror jo at jeg var brun, jeg synes jeg var muslim. Så ja. Så ikke sånn veldig på deg som ung, pen... Takk, men nei. men er det noen saker som trigger netthets mer enn andre? Jeg føler at det noen, ikke sant, sånne, bare for å dra et eksempel da, Hadia, og da hun uttalte seg monarki, da var det ikke sånn at hun kontaktet avisen og bare mot monarkiet, men det var gitt antall stortingsrepresentanter som sa at vi mener prinsipielt det feil I Norge anno 2016 når det var. Og da var det bare hun som ble hengt ut. Og det jeg føler folk eksplisitt sa da, og implisitt sier hver eneste dag I andre saker, jo fordi du den du med den bakgrunnen du har mindre rett til å mene noe om en så viktig institusjon I det norske samfunnet. Og så kan du overføre det til Oslo også med liksom Lano som skal fjerne parkeringsplasser. At det blir så det så viktig for så mange mennesker at når LAN da I praksis prøver å gjennomføre en miljøpolitikk som flere står for, så blir det plutselig sånn der, hvem du til å komme og fjerne de parkeringsplassene? Altså, hvilken rettighet har du? Og det det jeg opplever fortsatt en situasjon. Jeg har ikke opplevd det så eksplisitt at folk sier rett ut til meg at du har ikke lov til å mene om dette, men jeg føler det ligger liksom implisitt I lufta, at liksom, skal du liksom komme her og mene om dette? Men da Kari snakket også om selvbegrensning, har du begynt å, altså, har du, begrenser du deg selv? Nei, jeg kom inn I politikken for 10 år siden. I begynnelsen så var jeg litt der, liksom der jeg tør ikke å snakke om integrering, jeg tør ikke å snakke om innvandringspolitikk, sånne temaer holdt jeg meg langt unna. Men du bare innser på et ganske tidlig tidspunkt, igjen forskjellen på oss som blir skolert I dette versus vanlig mann på gata. Jeg
Det mange her I salen som også har bidratt til skolering av for eksempel mange også I AUF på hvordan du skal håndtere dette, så du blir jo veldig opps på den rollemodellrollen man får da, på ikke begrense seg selv og legge noen premisser på hvordan ting skal utvikle seg med ytringsfriheten. Så jeg har I hvert fall, nå gjør jeg ikke det, jeg begrenser meg. Du, Britt Agnes Kamzy sa at hun hadde fått klare råd om å ikke lese kommentarfeltene, og du sa at du trodde egentlig at alt var fint, inntil du antageligvis ikke hadde fått det rådet, eller fått det rådet, men I hvert fall gikk inn og leste kommentarfeltene. Hva var de preget da? Ja, nei, det dårlig med rådgiver I Women's March. Jeg var alene I 3 uker for å arrangere det, med mitt eget hode, og trodde egentlig at jeg hadde truet alle familien min og venner til å gå. Så at jeg måtte reise til London eller et annet sted og marsjere egentlig. Så jeg har ingen erfaring med dette I det hele tatt. Men det jeg så I går kveld, da, det var et nettsamfunn, kanskje alle vet hva dette bortsett fra meg, dokument for luftfrihet. Ja, ok. Nytt for meg, så tenkte jeg, jeg skal ikke lese for mye før jeg går og legger meg. Så da var det, men det var jo da tydeligvis det mangfold- og inkluderingsdelen som ikke var noe stas av de verdiene vi marsjerte for under Women's March. Så det var ikke, gikk ikke på kjønn og kvinne, kjente jeg, men jeg var jo både historieløs og for sharia-lover, og det var mye annet jeg tydeligvis hadde meninger om da. Så det nok et godt råd å styre unna. Men ble du sinnet? Nej, jeg gjorde egentlig ikke det. Egentlig så har jeg vært overrasket at vi ikke har fått flere nettroll. Vi har hatt en periode hvor vi fikk ganske kraftige nazihilsninger. Men det gikk jo ikke på igjen på kjønn, men de var ganske tøffe, så da hadde vi en del dialog med PSD og så videre. Og etter hvert, spesielt når det kom en del kjente appellanter, litt avhengig av hvem det var, så med veldig god dialog med politiet underveis da. Så, mm. Men vi har da en situasjon hvor Hanne Bjørstrøm snakket om at ja, vi nesten tilbake til 70-tallets kjønnsstereotypier. Vi har fått en mann som besitter verdens viktigste rolle som har kommet med I hvert fall det vi kan kalle underlige uttalser. Vi har russesanger, og det er mye rart I tida. Hva det som skjer? Og henger det sammen? Eller det helt separate ting som faller sammen I tid? Det som skjer at jeg opplever at det flere som setter for eksempel kvinnedagen på dagsorden, eksempelvis. I år så det mange flere skoler som arrangerer kvinnedagen. Jeg opplevde aldri da jeg gikk på barneskolen eller ungdomsskolen. Jeg startet dagen på en barneskole på Holmlia. Og når du spør liksom, hvem har tatt initiativ, var det liksom rektor som påla dere dette? Var det en Arbeiderpartiet skolebyråd som tvang dere? Altså, var det noe sånt? Nei, det var elevrådet selv. Så det at Trump holder på med det han gjør, trigger også folk I andre retninger, og at de evner å se det å være en del av løsningen selv, og det tenker jeg en riktig bevegelse. Samtidig, etter Holmlia, var jeg på Kuben videregående skole, og da begynte jeg å snakke om dette med denne «Hun danser som en hore» låta, tok opp den og var litt sånn pep-talk til jentene om at det ikke greit, altså hvordan håndterer vi dette, hvor da en jente reiste opp og mente at, dette, hun sa følgende, Ja, men hvis du danser som en hore, så danser du som en hore. Og jeg ble jo litt sånn, hva skal jeg si, igjen, men når vi lever I vårt ekokammer, så blir vi også litt mindre rustet til å møte som argumenter, og så blir det litt sånn, hva? Og da var det fint at jeg måtte ta litt imot meg, men det var jentene rundt som tok imot meg. Altså, vi sitter her og snakker om hva gutta skal gjøre og ikke. Jeg tror vi må starte med jentene også. Hvis det det, disse holdningene som eksisterer der ute da. Nå var det jo Trump da, kanskje som også vekket deg. Så det det sånn, hva kommer til å skje nå med disse Women's March Global? Altså, var dette det, eller kommer det til å skje noe mer fremover? Ja, jeg må jo si at Trump har gjort meg til en aktivist, definitivt. Mm. Så om ikke annet, så det positivt. Og det gjelder jo flere, egentlig. Og sånn av Women's March, og dette var jo noe jeg strevde mye med I forhold til presse, det er så veldig lett igjen å være mot noe. De ville så veldig gjerne at det skulle være en anti-Trump, og utelukkende en anti-Trump-demonstrasjon. Men dette handler jo om mye mer enn Trump. Dette handler jo om ikke minst de valgene som Nederland skal ha neste uke, og hvordan disse høyrepopulistiske hat-splittelses... agendaen og hvordan du bare jobber for å splitte folk I stedet for samhold og håp så dette jo noe vi ønsker å jobbe videre med når det gjelder akkurat Women's March Global så
så holder vi på å etablere som sagt en frivillig organisasjon. Det vi gjør nå, for eksempel, nå skal 8. mars få lov til å være 8. mars, men allerede i morgen så sender det ut en del pressemeldinger for å støtte det nederlandske valget, hvor vi har en hashtag vote against hate. Og vi fortsatt bygger videre på verdiene uten å være spesifikt til politikere. Det blir litt som å ha en Women's March for verdier uten å nevne Trump. Litt, altså, when they go low, we go high. Så vi prøver å være hakket smartere hvis det går. Og jobbe på den måten og støtte de forskjellige landene nå, som har noen tøffe utfordringer. At man velger noen grunnpilarer i samfunnet og hva slags samfunn skal vi ha? Hvordan skal vi være mot hverandre med respekt og så videre? Så det i hvert fall det vi ønsker å støtte opp under videre, og vi har fått et veldig stort internasjonalt nettverk på grunn av dette, og det et enormt engasjement. Men igjen, vi ønsker å jobbe sammen, ikke lage noe nytt, ikke liksom reinvent the wheel, det trenger vi ikke. Har du kanskje noe kommentar til dette? Hva tror du kommer til å skje videre? Eller hva håper du? Eller? Jeg kan bygge litt på dette med... Når man angriper det som hat, da, så synes jeg riktig tilnærming å prøve å gjøre det på en litt forsonende måte. Prøve å appellere til folks beste side, liksom. Bare for å nevne et eksempel. Da hun FRP fra Nordre Aker, da, hadde den posten mot LAN, så tok liksom, altså nettet tok jo helt av. Altså oss fra, hvis jeg kan si oss fra venstresiden, mot hele FRP. Altså vi angrep hele FRP. Og det var jo nesten ingen som tok henne i forsvar. Så det vi bidro til var å skape en sånn automatikk at hvis du tilhører FRP, så du ikke for likestilling. Da du enig med dette mennesket som skrev det en skjømland. Jeg ringte Aina Stenersen, som var leder av Oslo FRP, med en gang jeg så det innlegget, og sa, for hun og jeg har snakket veldig mye om dette med hvordan hatprat fører til færre kvinner som deltar i offentlig ordskifte. Så jeg ringte henne og sa, ref, vårt store oppslag i nettavisen, så synes jeg du kan ta tak i dette her. Og hun, ikke sant, hun reagerte jo med en gang. Og hun har jo blitt også tatt litt sånn hardt på dette innlegget. Og da blir spørsmålet litt sånn, skal vi alltid spille politisk mynt på ting? Eller skal vi prøve å søke etter hva det vi i fellesskap enige om? Noe som kunne vært håndtert, vi har liksom ringt en partileder og bare liksom, tar du tak i dette? Kan du ta oppvask i eget leir? I stedet for å liksom stigmatisere folk på liksom, oi, en FRP-politiker gjorde det, hele FRP også, liksom. Mm. Og det der jeg liksom tenker at, sånn som du sier, at vi må heller snakke om hva liksom fellesverdiene vi kan stå sammen om, tror jeg mye mer bærekraftig over tid for likestillingskampen. Mm. Da tror jeg vi skal få opp... Ja. Dere andre, Peggy, Hanne og Mona, Beate og Kari. Men vi må bare rigge litt grann. Og så det nå, mens det rigges litt her, det noen som har noen spørsmål? Så kan de stilles nå. Det var ingen som hadde noe å spørre om, eller kommentarer. Nei. Vi mangler en stor tråd. Jo, her, Ragnhild, her. Skal vi ikke? Ja, det. Mitt navn Trude Jonsen. Jeg bare lurer på i forhold til arbeidsliv og samfunnsliv og alt dette, og foreldrepermisjon og deling, så jo det i hvert fall min holdning at det vil føre til bedre likestilling, og at menn også får den omsorgskompetansen som man ute etter, og kanskje blir mindre av rosa og blått og så videre. Skikkelig stor. Tusen takk skal du ha.
jeg viftet egentlig bare litt med armen. Jeg svarer gjerne på det spørsmålet, og det et veldig godt spørsmål. Og jeg tror at det henger sammen. Jeg tror at hvis du får på en måte... altså det viktigste at du får menn inn i omsorgsfunksjoner, og da vil ting endre seg, tror vi. Men det ikke gitt at det gjør det. Og det det jeg synes at vi ser litt, ikke sant, at vi har jo fått en kultur hvor kvinner har en mye mer sånn uttalt seksualitet, og vi har vokst opp med noen Sex and the City, og dagens jenter ser på Skam, og jentene vet hva de vil og hva de skal, og så videre. Og guttene like forfengelige og holder på like mye som jenter gjør, kanskje ikke helt like mye, men det liksom, kulturen der. Men likevel så ser vi at det noen veldig, veldig forskjeller. Og det noe med jenters seksualitet som likevel annerledes, og du får en annen rolle i hele samspillet. Så jeg tør ikke å si at det bare sånn at hvis vi får liksom endret på det, så endrer vi på det strukturelle ulike stillingen. Men det henger sammen. Jeg tror liksom, for meg det å få menn inn i omsorgsyrket noe av det aller, aller viktigste vi kan gjøre. Og vi diskuterer kvotering og så videre. Problemet i dag at det ikke noen å kvotere inn, for de søker jo ikke. Så da må vi nok gjøre noe også med, som jeg har sagt før i dag, menn vil ha heltidsjobber, og de må kunne forsørge noen, og da har vi et problem også med det. Nå svarte jeg litt alt for mye, egentlig. Men, Peggy, vil jeg si noe, tror jeg. Nei, men jeg tror at det mange som, eller flere som har vært inne på det tidligere her i dag, at disse tingene henger jo sammen. Det ligger noen strukturer i bunnen her som vi ikke må glemme at vi ikke er kvitt. Og jeg har jo alltid tenkt som så at hvis vi står stille når det gjelder likestilling, så blir vi presset tilbake. Og med det vi har sett i løpet av disse 4 årene, så er det akkurat det jeg tror vi er ferdig med å bli. Altså vi har blitt presset tilbake igjen i en likestillingskamp der vi heller skulle ha brukt energien vår på å gå fremover da. Og hvis jeg får litt mer tid, så har jeg lyst til å si at jeg hadde en skrekkelig opplevelse på lørdag. Da satt jeg i sofaen og så på Lindmo i beste sendetid og så Sylvi Listhaug, som da skal være liksom regjeringen sin statsråd og minister, og ikke ville innrømme at det var kvinner før henne som hadde kjempet en kamp som gjorde at hun satt der og gjorde, og som sa at det viktigste når det gjaldt likestilling var å finne seg en mann som kunne liksom bidra til at hun fikk gjort jobben sin. Da må jeg si at da gikk litt rullegardina ned for meg også. Nå kom hun Ulrikke og feide var barn, så det hjalp litt. Men det sier noe om at vi har et stykke fortsatt å gå. Men det da sånn, Kamsi var inne på, at hun har vært på 8. mars morgentilstilling hvor jentene selv har tatt grep og satt ting på dagsorden. Vi har da damer som ikke har vært politisk veldig tydelige og engasjert, som lager kvinnemarsj. Det sånn at bør vi egentlig liksom takke Trump her? Altså, trenger man noen sånne oppvåkninger innimellom? Jeg tenker at det synd at vi skulle trenge det, egentlig. Det jo ille. Men det noe som det og så får man jo på en måte prøve å gjøre det beste ut av det. Det snakkes vel nå sånn sett om at også Women's March var en type, kaller en kickoff, i forhold til å være den fjerde bølgen av feminisme, sånn i forhold til at du hadde først de juridiske rettighetene med stemmerett og så videre, og så hadde du da de materielle rettighetene med selvbestemt abort og så videre, og så den pornomotstander og mer individualisme og 90-tallet, og at man nå snakker mer om interseksjonalitet, hvor du har da, du blir diskriminert på mange fronter. Du er diskriminert kanskje som du er kvinne, du er kanskje muslim, du er funksjonshemmet, og homofil for eksempel, eller lesbisk. Da har du på en måte dekket alle 4 og har en tøff reise fremover. Så det i hvert fall noe som det snakkes mye om nå, og også at dette eventuelt starten på en ny bevegelse med noen egenskaper da. Nå det jo mange forskere her, så jeg får bare synse litt, så får noen bekreft eller avkreft om dette kan stemme, men at Women's March også mobiliserte forskjellige samfunnslag, som igjen representerer, det kan være alt fra politikere til organisasjonsledere, som gjør at de vil fortsette å støtte disse verdiene med diverse retninger fremover. Også det at den fredelig, den ikke voldelig, det har ikke vært arrestasjoner i det hele tatt.
også det at det snakker jo ikke om å vi skal jo ikke jobbe for nye rettigheter, vi skal faktisk verne om allerede opparbeidede rettigheter som noen av oss har fått servert til RFD som nettopp ble sagt her som på en måte kan være en større grunn til at, at mobiliseringen fortsetter da i forhold til å jobbe for kanskje noen nisjerettigheter videre. Anne? Jeg skal love ikke å være så lang nå, men nei, vi kan ikke. Det som Trump står for og det som skjer i USA er alt for alvorlig til at vi kan si at vi bruker det. Jeg skjønner at det det ikke mener, eller, og særlig. Jeg har også ansvar for diskriminering og forskjellsbehandling av etniske minoriteter. Og den måten han... Altså, jeg tror ikke vi kan... Vi må ikke undervurdere det budskapet som kommer på oss og dem nå liksom fra USA, og hvordan det gripes i en del miljøer i Norge. Så jeg skulle forferdelig gjerne vært Trump foruten, sammen med veldig mange andre, tror jeg. Men ser du en ny bølge, feminist? Altså, det en ny bølge vi ser, eller? Jeg alltid veldig forsiktig med å snakke om bølger, fordi at det ser man ofte ikke før man får det veldig langt unna. Men jeg tror det viktig å si at det skjer jo, det var det jeg kom til å være på. Det jo veldig mye positive ting som skjer. Dagen i dag litt for å fokusere på de tingene hvor vi har ting. Det veldig, veldig mye bra ting som skjer i Norge. Men så det, ikke sant, hvis det noen områder hvor det skjer litt rare ting. Vi skjønner ikke helt. Jenten gjør det best på skolen, jenten gjør det best overalt. Og så det disse rare tingene. Det jeg veldig nysgjerrig på. Det tenker jeg prøver å finne litt mer ut av. Hva det? Det spørsmålet synes jeg viktig, og der det noe ullent som vi ikke helt ser hva vil føre til over tid. En av disse rare tingene som vi har blitt fortalt i dag jo at det i hvert fall utifra tallene kan se ut som at seksuell trakassering økende, og at kvinner kanskje blir mer tilbakeholdende med å uttale seg hvis man har fått negative tilbakemeldinger av å være i offentligheten. Dette her med netthets rettet mot kvinner og kjønn og seksuell trakassering, det liksom del av det samme knippet? Det noen av forskerne som har lyst til å synse litt om det? Jeg ser hardt på kvinner. Ja, det gjør det. Det jo et veldig vanskelig spørsmål. Jeg tror det på en måte det og ikke det. Litt tilbake til det jeg sa om hvem det som netthetser og hva det som egentlig foregår der, så tror jeg at de som har sett på det skiller mellom dette som veldig sånn dyptliggende kvinneforakt og så videre, så, ja, og ideologi. Det at det kan være noen som springer ut av en følelse av underlegenhet og et behov for å informere på en eller annen måte om at her foregår noe som feil og som jeg mener feil. Og dette tidsfordrivselementet. Og jeg vil ikke tro at da at alt som foregår av den type netthets uttrykker en grunnleggende, altså den grunnleggende samme holdningen at det greit å trakassere kvinner. Eller, nei, fordi fenomenet sammensatt, for å si det sånn. Dette klarte jeg ikke å svare godt på, Sissel, rett og slett. La noen andre... Jeg synes du klarte det fint. Da bare fortsetter jeg litt, der du slapp. Jeg vil bare legge til at det har jo blitt lettere å ytre seg i sosiale medier, for eksempel Facebook, og du kan på en måte sitte hjemme i din egen sofa og være litt sånn småbrisen på rødvin. Det har vi jo sett noen eksempler på. Og at folk etterpå må si at det var ikke sånn jeg egentlig mente det. Og det ser vi også eksempler på sånn når det gjelder i arbeidslivet. Om ikke akkurat seksuell trakassering, så kanskje trusler om vold. Og vi har jo da hatt eksempler fra barnevernsansatte som har blitt truet gjennom sosiale medier som følge av sin rolle i jobb. Da. Så det nok det at det også har blitt lettere å si litt hva man mener uten at man kanskje har tenkt veldig godt gjennom det. Beate. Ja, og så tenker jeg litt, for vi har jo tall fra Statistisk sentralbyrå som viser at det har vært en økning i antall som oppgir at de har vært seksuelt trakassert de siste årene. Og det kan man jo på en måte, nå synes jeg virkelig her, men jeg tenker jo at at den økningen kan jo skyldes virkelig at det en økning i trakassering generelt. Men man kan jo også tenke litt som at det har vært mye fokus på trakassering i det offentlige ordskiftet.
og seksuell trakassering spesielt, med liksom sånne Twitter-kampanjer med hashtag jeg har opplevd og sånne ting, at det nettopp også at folk står frem og forteller sine historier, og som gir slipp på den skammen, så man kan jo da tenke at det er et isfjell her, som man ofte snakker om når man snakker altså omfang av seksuell trakassering, og samme som likestillingsombudet også nevner, at sånn, her får vi få saker, men vi regner med at det er mye mer enn det vi får tak i. Og gitt at kanskje flere snakker om, eller gjenkjenner seksuell trakassering, ja, det er det jeg har opplevd på jobb faktisk, og altså, ikke bare føyser det vekk med sånn, ja, ja, det må du regne med, liksom, men det sånn, nei, dette her ikke greit. Og at... på et underlig vis at den økningen jeg har sett kan vitne om en større bevissthet også blant kvinner, om at dette kan man snakke om, dette er, det er det jeg har opplevd. Når det gjelder de sakene som kommer inn til LDO, da, så nevnte du, her, i dag så har det vært helse og omsorg, hotell og restaurant, og du snakket om politi og brand. Er det andre bransjer som, eller er det, dette de bransjene som... Jeg tør ikke å uttale meg sterkt om bransjer, for vi har ikke så mange saker at jeg kan si at liksom, de bransjene er representert. Men jeg tror jeg kan si at de sakene vi får, jeg nevnte nettopp de der blålys, så er det for at der ser vi at det er mange saker, og vi har kontakt med tillitsvalgte som sier det, men ellers så ser vi det egentlig i alle typer bransjer, saker. Saker med kvinnelige trøkksjåfører, hva de opplever, kvinner som jobber i butikk. Altså, dette er et fenomen som man ser der hvor kvinner jobber og hvor det er menn og for å si så. Ja. Men skal jeg slippe til en i salen her, men den liten oppfølging til Hanne om, for jeg tenker sånn, det verste må jo være når det er sjefen som trakasserer deg. Altså da, ikke sant, det der med frykt for å miste jobben og alt det der. Og den der maktforholdet og, har dere den type saker? Ja. Vi har, vi har også hatt saker som, hvor det er sjefen, og jeg er helt enig at det er det vanskeligste, ikke sant? Fordi at det er sjefen sitter med alle, ja, sitter med din fate, hva heter det for noe, det er liksom felt å si, altså din skjebne på en måte, ikke sant? Så det er utrolig alvorlig, men når det er sagt så er det også veldig alvorlig de sakene hvor vi ser hvor du melder fra til sjefen, og hvor sjefen opplever det enten som litt sånn, dette er da virket ikke et problem, eller og det tror jeg faktisk er en skjer i en del sammenhenger, det er en liksom lojalitet mellom sjefen og den mannlige kollegaen, eller en mellomledermann, og du tror ikke dette liksom egentlig om den personen, og det blir, altså vi vet jo at det er ingen røyk uten ild, eller det er noe, det henger noe ved deg, fordi du tar det opp liksom, og så sier de, ja men dette skal vi ordne opp, og så skjer det ingenting. Det har vi faktisk noen saker på, hvor det sies at det skal gjøres noe, og så bare skjer det ikke noe, og så blir det så ubehagelig etter hvert at det ender med at du for eksempel slutter. Jeg må bare spørre om et oppfølgingsspørsmål. Altså når det er sjefen, de sakene, hvilke råd gir dere da? Hvis dere får type saker hvor dere skjønner at her er det en sjef som enten ikke tar det alvorlig, eller en sjef som motsier at hun eller han har utøvd seksuell trakassering. Hva er gode råd? Ja, jeg skal passe meg for å ikke snakke, for at jeg ser som ombud, så ser jeg mest klagesakene, men vi har også veldig mange veiledningssaker. Jeg har sett noen veiledningssaker, altså det vi må si at man må gå til tillitsvalgte, det er en variant, verneombud er en variant man har, så det finnes noen sånne systemer for det. Ellers så har vi jo hatt det inn som klagesaker, og da er det saker hvor vi kommer til at for eksempel sjefen da ikke, eller arbeidsplassen ikke har gjort det de skal, som man har på en måte brutt regelverket. For det vi kan prøve, vi kan ikke prøve hvorvidt han og Bopman har vært brutt loven på dette, men vi kan prøve om man har systemer på plass for å hindre det, og om man handler adekvat når man blir varslet om det, og det er viktig, at det ikke får repressive konsekvenser. Hvis du for eksempel plutselig blir sagt opp etter en viss tid, så har du en presumsjon for seg at det kan være sammenheng, ikke sant? Det går vi inn og ser på. Jeg har altså ikke sett så mange saker hvor det har vært sjefen som sådan, men det som har bekymret meg er den der mannlige, jeg vil ikke si lojaliteten heller, men litt sånn, dette skjer da ikke her,
og han kjenner jeg så godt, han sånn en grei kar, han kan ikke ha gjort dette. Den type uttalser ser du. Da tar vi en lite fra salen. Takk. Hvis du sier navnet ditt. Hege Asper fra Fellesforbundet. Tusen takk til de som har kommet med innledninger her. Det har vært veldig bra. I forhold til seksuell trakassering, vi har vel en formening om at det slettes ikke bare i disse bransjene her, og da uttalte vi vel også når vi fikk en sånn sniktitt på resultatet av undersøkelsen før jul. Vi har blitt fortalt, det rørleggere som kommer og forteller det, både mannlige som forteller om høyt opplesning på lydbok av erotikk i stuen når de på kjøkkenet og skal ordne under kranen på vasken, eller at temperaturen blir skrudd heftig opp sånn at de blir nødt til å kle av seg. Så den med tunga i nakken har jeg ikke hørt fra de, men jeg kan se for meg at, ja. Eller drosjesjåfører som kjører dame i sånn 40-pluss alderen hjemme fra alle Rune Rudberg-konsert og har full bil og åtte hender over alt på seg før de får slippt oss ut. Men det er noe det. Men i forhold til seksuell trakassering, hotell og restaurant, så fikk vi jo arbeidsgiverforeninger, og de la jo ut før jul en oppfordring om å oppføre dere når dere er på julebord og ikke seksuelt trakassere våre ansatte. Men jeg sitter nå på en e-post fra en annen arbeidsgiverforening som også er innenfor hotell- og restaurantområdet, som sier vår bransje er ikke noe verre enn alle andre. Dette her må dere bare motbevise. Det finnes undersøkelser fra 2014 der det slår fast at, sitat, de dataene vi har fått tilgang på tyder ikke på at serveringsnæringen totalt sett er mer preget av kriminalitet og lovbrudd enn mange andre næringer. Data indikerer også at utviklingen går i retning av mindre kriminalitet. Og det svarer deres på at det blir tatt opp seksuell trakassering i den bransjen. Og da har vi en utfordring, tenker jeg, og hvordan kan vi i sammen sette fokus på at dette faktisk er noe de må ha regler for, rutiner for, oppfølging av. Fordi at det er ikke så enkelt så å si det at vi ser det ikke, og derfor så skjer det ikke. Takk. Ok. Vi tar et spørsmål til. Ja, kort, hvis du kan være veldig kort. Jeg skal prøve å være veldig kort. Jeg heter Randi Røvik og kommer fra Fagforbundet. Og vi er jo en del av denne undersøkelsen. Og hvorvidt det her er et økende fenomen eller ikke, det vil jo tida vise. Men det som i hvert fall er sikkert, er at det omfanget av alenearbeid, omfanget av at den enkelte får pleie og omsorg i eget hjem, og at alderen på de som får disse tjenestene synker, det skulle jo tilsi at dette er et område som vi må være kjempeoppmerksom på, og også i forhold til et tema som dere ikke har vært innom, og det er rekrutteringen til disse yrkene. Vi snakker om unge jenter som skal ta fagbrev, og det er jo da en utfordring til alle dere i forhold til hvordan vi mener det er rimelig at de skal behandles på arbeidsplassen. Peggy, dere har, eller du har sagt at vi vil bruke denne rapporten fremover, og forskerne påpekte at her er det antageligvis også store mørketall. Vi har ledere som sier at det egentlig ikke er så veldig stort problem, antageligvis også tillitsvalgte som ikke nødvendigvis bringer alle sakene videre. Det vet vi fra andre saker som handler om trakassering. Hva konkret tenker du at dere må gjøre? Nei, jeg tenker at vi helt konkret må invitere de statsrådene som er ansvarlige for dette området til rett og slett å møte oss, og også arbeidsgiverforeningene, for å se hva vi sammen helt konkret kan sette oss ned og gjøre. Det kan handle om holdningskampanjer som Hege var inne på. Det kan handle om å gjennomgå regelverket, forslag til rutine, håndbøker, helt konkrete tiltak på de enkelte områdene. Og så tenker jeg at det er vi som tillitsvalgte, enten det er LO eller forbundet, også har et ansvar for å sette dette på dagsorden i tillitsvalgtsopplæringen, innenfor verneombudsopplæringen, rett og slett en sånn, at vi bruker denne rapporten som en sånn eye-opener for at her er det et viktig tema som har fått ligge brakk en stund, og som vi nå er nødt til å løfte opp og løfte fram i lyset. Men har du noe erfaring med hvordan, ja, for eksempel tillitsvalgte i LO, da, hvordan de takler
Nei, noe, type problematikk? Altså, ikke direkte på ditt område, men jeg kan jo si at vi har jo erfaringer på det med mobbing og trakassering ellers. Vi har hatt noen få saker som har kommet så langt som til domstolene, som juristerne våre i LO har tatt, og som vi har tatt. Og det er jo alvorlig, men det er bare å innrømme at sånn er det. I en del av de tilfellene som kommer inn til oss, så anbefaler vi rett og slett ikke at man tar det inn i rettssystemet, fordi at sjansen for å vinne fram er så liten, og belastningen for den enkelte er så stor med det å kjøre sånne saker. Og det vil jeg tro ikke er noe enklere når det gjelder seksuell trakassering enn når det gjelder andre typer mobbesaker. Dessverre så må vi bare innrømme at der er vi også. Men samtidig så er det jo det punktet i arbeidsmiljøloven hvor arbeidstagere som er vitne til trakassering, at man faktisk har en varslingsplikt et av de få områdene. Ja. Ja, og det ser vi jo også, det kjenner vi jo fra andre undersøkelser, at kunnskapen om varsling er dårlig. Og så tror jeg vi også skal huske på at spesielt innenfor hotell- og restaurantområdet her, så snakker vi for det første om arbeidsplasser som der organisasjonsgraden er lav, der vi ikke har tillitsvalgte. Og vi snakker om også bedrifter med få ansatte som ikke har de samme kravene på seg heller i forhold til arbeidsmiljøutvalg og så videre og så videre. Så det systematiske HMS-arbeidet og arbeidsmiljø og tillitsvalgsarbeidet er ikke til stede i samme grad som de er for eksempel innenfor fagforbundet sin område, der du snakker om større enheter og helt andre heldigvis forhold når det gjelder organisering. Så det her med å ha et trygt arbeidsmiljø og ha et ordentlig arbeidsliv ligger jo i bunnen her også, at der ligger kanskje den største utfordringen. Det er tillitsvalgte som er våre viktigste øyne ute i arbeidslivet. Er ikke det systemet på plass, ja, så går også veldig mye annet under radaren, rett og slett. Person Kamsi, nå har vi snakket med deg mest om netthets i forbindelse med politisk virke. Men har du erfaring fra yrkeslivet eller sånn denne type opplevelser, eller er det... Altså det korte yrkeslivet mitt, i både Arbeiderpartiet, TV-aksjonen og i Sparebankstiftelsen, så har det vært både dominert av kvinner og av homofile. Så nei, sex-trakassering var ikke helt det som sto på min dagsorden da, for å si det. Men nedsettende kommentarer på kjønn er jo ikke et sånn ukjent fenomen innenfor politikken, historisk sett. Nei, det er det ikke. Jeg kan nevne et eksempel. Altså, jeg følte liksom trakasseringen var særlig i forhold til verv, ikke liksom arbeidsplassen din. Og da kan man jo liksom være litt glad for at det finnes anstendig arbeidsliv også i dette landet. Nei, altså det er jo politiske standpunkter som fører til at folk lar seg terge, og da kommer de med tilbakemeldinger som går på kjønn og utseende. Eksempelvis var ute som leder av Fjordslo og sa vi burde ha gratis prevensjon inntil du er så gammel, fordi det reduserer aborttallet. Og en sånn tilbakemelding jeg fikk da på kommentarfeltet var trenger du prevensjon så du kan ligge deg oppover systemet? Altså, det var tilbakemelding. Altså, det er tilbakemeldingene man får når man fremmer politiske forslag som egentlig ikke går ut på å ta noen fra noen andre, men en og alene fordi, kanskje fordi man er kvinne, møter da på liksom, ja, sex. Men bare dette, altså... Det er jo ikke så veldig lenge siden at LO hadde også ganske sånn frynset rykte når det gjaldt likestilling. Det er ikke sånn kjempelenge siden. Jeg husker det i hvert fall. Men, hvordan er holdningen? Altså, er det... Det er nå en kamporganisasjon. Ja. Samtidig så tror jeg det er viktig å huske på at vi er en organisasjon med over 900 000 medlemmer, og det betyr at vi beveger oss ganske så i takt med samfunnet ellers, så der så tenker jeg at vi speiler ganske godt også holdninger ellers rundt om i samfunnet. Men jeg har jo etter hvert opparbeidet med noen års erfaring innenfor denne bevegelsen, og jeg må si det er ganske stor forskjell på de kurser jeg gikk på som tillitsvalgt på begynnelsen av 80-tallet, og det jeg opplever å være ute på arrangement i dag, og det gjelder på mange områder. Det gjelder holdninger, det gjelder alkohol, det gjelder ordbruk, språkbruk, så heldigvis...
så går verden videre også innenfor våre rekker, og vi har jo et ansvar for å stille de kravene og for å sette de standardene og være de rollemodellene som vi bør ha også innenfor våre rekker. Kari, du snakket om, eller stilte spørsmålet, er det et demokratisk problem? Mm. Og jeg vet at dere i forskningen har vært opptatt av denne stillhetsspiralen, eller taushetsspiralen. Mm. Ser dere tendenser til det? Altså, rett, hvis det skal være, prøve å være veldig sånn tabloid, er det et demokratisk problem? Er det så alvorlig? Tenker du relatert til kvinner spesielt? Ja. Ja. Ja, vi finner jo at kvinner generelt har en større tendens til å ikke uttale seg. Så er det selvfølgelig, ja, og så, så er det et spørsmål om, ja, hvis det er et problem i seg selv, at en stor gruppe av befolkningen ikke vil uttale seg i samme grad, så er det, så ja, vet du hva? Kjære deg. men altså, hvis man ser på den andre siden av den, så er det mindre forskjell i kvinners politiske deltagelse. Altså, det er ikke stor forskjell mellom menns og kvinners politiske deltagelse, hvis du ser på effekten på et vis. Det jeg tror er det største problemet, er kanskje hvilke temaer man vil ta opp, heller enn liksom den der brede kvinner deltar eller ikke. Og hvis det blir bestemte temaer som man ikke er villig til å ta opp, for eksempel det å diskutere at man synes at det er ubehagelig med dette fokuset på kropp og kjønn, at man kjenner seg prippen, eller altså, den tematikken som du reiste, så tror jeg det er et problem. Og så tror jeg det er helt spesielle problemer knyttet til koblingen mellom å være kvinne med minoritetsbakgrunn og ønske å stå i politikken og diskutere bestemte saker også. Så jeg tror jeg vil si det er et mer, vi har et demokratisk problem i noen spesifikke felter, kanskje, men ikke nødvendigvis et bredt demokratisk kvinneproblem. Jeg tror jeg sånn jeg ville formulere meg. Men da skal vi avrunde. Og da, dette er litt sånn frivillig spørsmål, egentlig. Men hvis dere nå skulle gått på bakrommet her og malt deres egen 8. mars-parole, hva skulle det stått på den? Så her er det bare fritt frem. Kast det seg på. Jeg må bare si en ting aller først. Jeg glemte det helt selvfølgelig når du spurte meg i sted om dette med sjefen, likestillingsombudet. Jeg ville sagt at gå til likestillingsombudet. Vi kan faktisk hjelpe folk når sjefen også trakasserer. Vi kan gå inn og bidra og hjelpe. Det skulle jeg sagt. Det er ikke bare verneombud og ikke bare tilsvalgt. Så til parolen. Jeg tenkte på at dere ga meg et litt hint, skjønner du, så jeg måtte visste at det skulle komme. Og jeg tror for meg så ville det stått mellom enten noe rundt liksom skamjentene og problemstillingen der, eller vold mot kvinner. Det er et område vi ikke har klart å gjøre nok med. Vold, altså partnerdrap går ned i Norge, men partnerdrapene går ikke ned. Vi klarer ikke å beskytte kvinner som utsettes for vold fra mennene sine. Så en parole om det, det ville være en viktig parole for meg. Andre som vil male? Ja, jeg tror jeg hadde valgt den parolen som jeg faktisk skal gå under i toget i dag, nemlig forsvare likestillingsloven. Jeg tenker at en del av de eksempler vi har fått opp her i dag, og en del av de områder vi har diskutert, sier meg at vi dessverre ikke kom lenger i 2017, enn at det ligger noen, fortsatt noen djupe strukturer i samfunnet vårt som vi er nødt til å jobbe med fremover, og som vi må jobbe med i forhold til spørsmål om likestilling mellom kvinner og menn. Og derfor så er det så viktig at vi fortsatt får en lov som kan hjelpe oss på den veien videre. Så jeg oppfordrer alle til å være med under den parolen i dag. Mona? Ja, da tenkte jeg at jeg skulle tøffe meg sånn skikkelig på slutten av dagen. Og rett og slett si at på min plakat eller hashtag eller et eller annet, så skal det bare stå slutt å klå. Bra! Det var litt synd at den ene forskeren kom før den andre forskeren. Jeg kommer da med sånn wishy-washy forskerparole. Litt inspirert av samtalen her i stad. Altså, jeg liker ja til. Ja. Så ja til mobilisering rundt felles verdier vil være min parole. Og det handler for det første om at jeg tenker mobiliseringspotensialet er blitt så mye større med sosiale medier og så videre. Altså deres globale, ikke sant, engasjement, det er kjempestort, men faren for ekokamre polarisering er kjempestor også. Og da kommer vi ikke videre. Så det å klare å diskutere på tvers. Flere paroler?
Det ikke tvang, altså. Det ikke parole for. Jeg tenkte på, det kanskje litt snilt, men altså, hva slags verden vil og datteren din skal vokse opp I? Og jeg tenkte også, vi snakker om seksuell trakassering, og jeg har faktisk ikke hatt på meg pussyhat før nå. Og grunnen til det handler nettopp om trakassering eller om hersketeknikker. Fordi fra USA så kom disse pussyhatene veldig fort, og det var veldig mye strikkeoppskrifter. Og jeg lot være å poste det på Facebook av en grunn. For jeg tenkte, nå kommer latterliggjøringen som hersketeknikk. Nå det noen søte jenter som skal ut og marsjere I rosa hjemmestrikka luer. Så med vilje, og det merket når en endelig norsk presse våknet, så ringte NTB til meg lørdag morgen, dette var en lørdag. Har du noen som kan stille opp med en pussyhat? Nei, så jeg har ingen. Det var ikke så interessant. Jeg bare organiserte det. Så ja, hva slags verden vil at datteren din skal vokse opp I? For det, da kanskje også håper disse hvite menn som pusher 50, kanskje kan tenke litt gjennom sin egen adferd, som min arena for å jobbe med likestilling, som I arbeidslivet. Så jeg har ikke vært aktivist, men jeg har stort sett vært den eneste kvinne I alle de ledergruppene jeg har sittet med de siste 20 årene. Så vi får jobbe på de arenaene vi kan. Ok, vi ferdige? Tusen takk skal dere ha. Og så det altså oppe det skjer nå. I hvert fall veldig snart. Tusen takk.